Tjaboy! Åh, det var en grusom intro. Bra. Hei, Torke. Hei da. Og hei, Henrik. Morgen, morgen. Hei. Vår kjære gjest er tilbake. Hei. Hei. Velkommen til episode 28 av Siste 168. Jeg synes det er litt grusomt når det rimer. Slotte. 100-slotte. Ja, har du gjort hjemmeleksen din, Torke? Det ble bare med den ene. Åh, oh, fuck. Så jeg tenkte at du... Men, ja, det ble bare filmen. Åh, oh, du så filmen? Jeg så filmen, ja. Men ah, det var bra. Jeg spilte ikke. Ja, jeg hadde ikke tid til å spille. Men jeg tenkte at du har jo bailet opp på den par ganger nå, så nå opp, ja. Kan jeg bruke frikortet mitt. Den tror jeg går ganske opp, ja. Men faen, jeg var redd du ikke hadde sett filmen nå, for du var jo litt nærmest at du ikke skulle rekke det. Nei, den så jeg gitt. Det er ikke nice. Ja, har du... Du har sett Get Out, har du ikke det, Henrik? Det er sånn brorsan her på lørdag nå, ja. Ja, det er sånn på lørdag, ja, nice. Ja, jeg gjorde det, altså. Jeg så jeg fikk snapp at det var en annen film på TV, og da tenkte jeg bare, for fuck's sake, hvis du ser det nå og ikke har sett hjemmeleksa, da... Vi ser flere ting på en gang, liksom. Nice. Har du Game of PS Plus spillet, eller? Det har jeg. Nice, faen, da er det ting å snakke om. Ja, jeg har ikke jæklig mye å snakke om, så det er bare å kjøre på. Så da, vår kjære Henrik, hva er det du har for noe godt i glass i dag? I dag har jeg slik en kopp med te. Åh, det har jeg hatt et par ganger, vet du. Ja, en regular chai te. Åh, heisann. Det er gutt, det er spicy. Mm. Nice. Ja. Du har tokig. Jeg har en Ås Lite. Lite Vienna faktisk. Vienna Lager. Det er 30% færre. Er det 37, eller? Hæ? 37? Ja, lite, så jeg tenker 37. Åja, lite. Det er 30% færre kalorier og 70% færre karbohydrater. Og så er den glutenfri. Åh, heisa. Jeg har sett sånn både av Ringnes og Tuborg, tror jeg. Så spent om det smaker noe. Sikkert ikke. En du da? Jeg har en slik en naglfare. Hey. Fra Eger Bryggeri. Som er en sånn morsom liten boks. Det er en nøtt brown ale, hvis det er lov å si. Ja, oh, den tror jeg drikker hos brorsan, faktisk. Åh, oh, faen, den smalt. Oi, oi, oi. Den er ganske mørk, hvis jeg ikke husker feil. Åh, oh, her ligger sånne fine dotter på toppen. Mm. Dot på topp. Ja, ja. Åh, fuck, den var god. Fan, den mette jo. Mm. Nice. Nei, skal vi hoppe på Get Out, ja? Get Out. Ja, du har sett den nå, eller? Jeg har sett den, ja. Ja, fuck, ja, jeg har gjort hjemmelekser, ja. Vet du, faen. Ja, ja. Dette, altså, kommer gjesten og ordner opp. Ja, da, gjort litt hjemmelekser. Jeg har faktisk gøyva litt også, for en gang skyld. Nice. Get Out, ja. Jeg vil bare si at det er en av de bedre Black Mirror-episodene jeg har sett. Enig. Det var det første jeg tenkte at dette er jo rett og slett en Black Mirror-episode. Ja, men Black Mirror spiller alt mulig, så. Aha. Uh-huh. Det er han fra den... andre episoden. Se på ads og sykle og... Ja, 5 Million Merits. American Idol, eller hva faen er det for noe? Ja. Nei, stemmer det. Mm. For denne filmen er jo... Skrevet av Jordan Peele, ja. Jeg husker bare Keegan Michael Keele, ja. Fordi at det sitter sånn i, vet ikke. Jeg ser ikke hvorfor jeg ikke klarer å huske. Jeg vet ikke, det er Keegan Peele, så det er ikke så vanskelig å huske det. Peele. Så det er Jordan som er foran det. Ja. Mike Jordan, ja. Har han skrevet noe, eller laget noen filmer før, eller dette først? Du lagde jo Keanu da. Men er det den som har regissert og sånt det? Eller er det bare spilt dem inn? Han har vært med skrivd Keanu. Ok, men den er vel litt nærmere serien dem. Kanskje litt sånn. Ja, den er humorbasert. Jeg vil tørre å påstå at Get Out tok litt mer evner til å skrive. Ja, tror jeg. Men det er fortsatt morsomme moments, da. Absolutt. Ja.
Etter at det kom ut i fjor. Ja. Ja. Så den er jo, den var nominert til en Golden Globe, var det ikke det? Det... Om jeg husker riktig. Og så er den nominert for flere Oscar-er. Ja. Men var den nominert? For det har jo ikke en egen sånn der skrek-kategori, men ikke noen der beste film da, kanskje? Eller? Nei, det, den havner... Det er ikke sikkert han var på Golden Globe, altså husker jeg ikke, men jeg husker at skrekkfilmer ble puttet inn sammen med... Ja, best motion picture, musical or comedy. Ja. Ja. Så det er okay. Noe av det greiene jeg husker vi diskuterte hvor retarda ja. Det blir, men det er liksom ikke nok skrekkfilmer. Ja. Men den er i hvert fall uansett nominert Oscar også. Mm. Nice. Det er ganske stort. Fire nominasjoner faktisk. Best film, beste actor, directing og original screenplay. Ja. Ja, det er en døtte. Det er bra, ass. Det er ikke dårlig. God damn. Bortsett fra hovedskuespilleren så kjente jeg en fyr, og han spiller i Atlanta. Aha. Ja. Ikke at jeg har sett Atlanta, men jeg vet om det. Ja. Helt klart bort. Og så kjente jeg en faren i huset, men jeg kunne ikke huske fra hvor. Nei, okay. Ja, han har kjent. Han er en gammel skuespiller. Sikkert. Ellers så var det mye nye fjes for min del. Hoveddama. Hun som spiller kjæresten, hun har jeg fra serien Girls. Hun er en av hovedkarakterene i Girls. Hun er en svær bitch i Girls. Det var jævlig bra filmen her, altså. Det er skjønt. For det... Jeg ante ikke hva jeg gikk til, jeg bare hørte at den var veldig skummel, men jeg satt liksom og tenkte før jeg så filmen, eller mens jeg hadde satt i gang, at det er jo ganske mange ganger jeg har sett, spesielt i serier, hvor jeg ser serier fordi at jeg synes det er så gøy, men det er jævla scary. Det er jo biter av Black Mirror som er fucking creepy, og jumpscares. Playtest, herregud, den der VR-episoden. Ja, fuck sake, altså. Det var fucking creepy. Ja. Du kan si at Get Out er ganske lik den episoden, sånn i skrekkmessig på en måte. For det er bare to ganger det var jumpscare-effekter her. Den ene gang var det når de hopper på bilen, og så det var en gang til også. Det var en gang i starten når de kjørte på rådere. Ja, rådere, og så en gang til. Og så var det, han var oppe på natta, så går det en person forbi bak der, og så kommer det sånn musikk som bare BOOM! Ja. Jeg vet ikke om dere vil klassifisere det, men har han ene løpet mot den? Ja, fuck, det var kult! Det er ekkelt, så! Det er ikke jumpscare, det er jo ikke det da. Nei, det er ikke jumpscare, men det er det typiske lydelementet jeg tenker på. Ja, men det var lydelementet der også. Ja, men du så den på at han kommer mot deg, det er en annen type... Men jeg bare hater den klippingen de gjør, sånn der, han er litt langt unna, tilbake til main character, han er mye nærmere, det er sånn, Det er litt sånn Monty Python-sketsj, det som løper mot deg, og så kommer han, faen ikke nærmest, plutselig er han der. Det er så bra det. Sant. Altså, disse jumpscares, de, vet ikke, jeg hater dem jo, men jeg liker det fordi at jeg ser dem ikke komme. Hvertfall ikke det rådere, det tok meg helt hoppet i stor. Bare en sånn liten sånn kommentar som dere kan også kanskje gjøre en notis av. Forklare hva filmen går på kanskje, før folk bare snakker opp. Takk. En bra film, det går sent. Det handler om et par som skal møte foreldre til hva heter karakteren her da? Rose, ja. Han skal da møte foreldre hennes for første gang. Og så drar han opp på... Ja, men altså, det som er viktig å få fram er at han er svart, og han tror det kommer til å bli et problem, fordi hun er hvit, og superhvite foreldre. Mm. Og det er liksom, mye av tematikken i filmen er liksom raseskille. Jep. Og at det liksom skal være borte. Men jeg vil gjette på at dette er også en sånn veldig sånn svær inside-greie hos det afroamerikanske miljøet.
Ja, dette er jo å møte hvite kjærestes foreldre. Den elsker jeg filmen jeg har lest. Ja, ja, ja. Så den treffer godt. Tenkte du noe mer om handlingen, eller, Torge? Skal vi sette den, vi spoiler vel, eller? Ja, vi har jo sett den videre, men hvor langt du skal gå i den, da? Ja, kanskje bare at ting... ting virker sånn, eller det er veldig creepy, du skjønner at her er det et eller annet weird, ja. Og så bare, boom! Mm. Så kommer det. Jeg husker jeg første delen av filmen synes jeg var så koselig, for det virket som en liksom sånn ordentlig god gammeldags romantisk komedie. Mm. Bare sånn skyte inn kjapt helt første delen av filmen, der han blir plutselig kidnappet på åpen gata. Ja, det var første selv, det. Vet du hvem det var? Jeg tenkte på det i går, bare sånn. Hva sa du for noe? Det er jo han som dykker opp senere i filmen. Han som er senere fra Atlanta. Ja, han, ja. Det er greit nok. Men vet du hvem som kidnapper han? Det er nok antagelig Jeremy, han bror. Ja, for det er han tok bilen hans, for slutten. Ja, sant. Det er også, det glemte jeg også. Sant? Det, jeg så bilen han kjørte, og ja, det er den fra starten, ja. Nice. Ja, det tenkte jeg ikke på. Ja, det kjente jeg ikke. Det er bare la merke at det var en spesiell bil. Ja. Ja. Nei, for det jeg la merke til, spesielt når jeg så filmen andre gang nå, så er det sånn det er sånn bisetning en eller annen sier. Jo, det er han der blinde. Han sier det at du er heldig som fikk Rose, som liksom sånn dro deg inn i det greiene her, i stedet for Jeremy, for han er litt røff. Mm. Og da er det bare, fra første scenen, ja. Når jeg skjønte liksom hva greia var i dette huset, så gjettet jeg med en gang hvem som skulle få hjernen til han fyren her. Ja, det var ikke så lite av The Imagination. Det var litt klart og tydelig. Ja. Men jeg vet ikke hvor gøy det er å snakke om alt som skjedde, for den er jo veldig kort og veldig rett frem, og så avslutter den jo siste 10 minutter eller sånn, og da alt skjer. Ja. Men det jeg synes var mest interessant var etter det første møtet, og han står opp om natta, og alt sånn creepy begynner å skje, og så blir hypnotisert. Ja, den scenen der var fucking creepy, altså. Den er stor. Heftig, altså. Ja, bare sink through the floor, bare. Det er så bra, for han sitter liksom og begynner å svette mer og mer og mer, og så begynner han å gråte. Ja. Og så bare sink through the floor, og så bare. Det er så sjukt. Oh my god, altså, det var jævlig nice. Først jeg så det, jeg bare holdt på oss i sofaen her, og bare, helt sikkert. Mm-hmm. Det ser grusomt ut. Jeg skulle sette det på kino, fy faen, det var den da. Det er jo også en liten referanse til en Black Mirror-episode der, da. Ja, hvem er den da? En av de nyeste. Mm. Det å være passasjer... Hva er det, mener den der Tette Bjørn-grenen? Ja. Ja, tenkte jeg ikke på. Ja, ja. Eller hva, Torke? Ja, ja. Nei, ja. Jeg skal se snart. Ja, jeg glemmer at du ikke har sett det. Herregud. Det må være neste på lista, eller Torge? Ja, ja, det er neste på lista nå. Ja. Så nå skal jeg se det litt på uka. Nice. Altså, det er en ting som jeg tenkte på når filmen var ferdig, og det er jo når dette er store hvite hagefesten her. Ja. Når han går opp, så blir liksom alle stopper helt og bare hører på hvordan han går. Det så jeg ikke helt poeng med, for jeg trodde på dette tidspunktet i filmen, så trodde jeg liksom at alle var hypnotisert. Ah. At denne familien hadde kontroll på hele dette miljøet. Ok. Men det var derfor det. De liksom stoppet når han gikk opp, at det ikke var noe poeng å late som når han var borte. Ja. Men når jeg skjønte hva det var, så kunne jeg ikke begripe hvorfor de stoppet opp. Nei. Og så skjønte jeg jo at når Rose da kom inn på rommet, så skjønte jeg at da er jo hun med på dette her, siden hun kommer inn og later som ingenting. Nei. Men hvorfor stoppet de opp? Det kan de skjønne ikke helt. Nei, jeg er ikke sikker. Det kan være for en sånn dramatisk effekt. Kan det være noe sånn? Jeg aner ikke om det er noe. For er det sånn at var det liksom sånn at alle skulle by på den planen her? Ja. Ja. Så kanskje derfor når han gikk opp at de bare didn't give a fuck, bare ventet liksom? Ja, for det var jo da bare for å se på han og liksom
litt hvordan han var. Og... Ja. Ja, for de ja, selvfølgelig, for de gir jo faen i hverandre. Det er jo bare han som er attraktiv. Ja. Så det kan være derfor. Og så synes jeg det var genialt å se han svarte, som spilte ordentlig gammel hvit. Han best for noe, på en måte. Yes. Oh, ja. Det var så bra. Oh, weird. Jeg synes også, etter å ha sett han i Atlanta, så har han den perfekte skuespiller til å spille en sånn weird rolle. Han spiller så weird i Atlanta. For du hadde sett Atlanta, Togge? Ja, jeg husker ikke helt han fra Atlanta. Det er han kompisen som er et geni, som når han skulle få tak i om det så enkelt var penger, eller så startet han med å bytte en hund og så til en bytte til neste ting og til neste ting og til neste ting. Herregud. Så han weird typen der. Når kommer ny sesong av det, ja? Ja, det er fun fact, vet du. Det kommer jo nå snart. Kult. Vi har jo glemt dette her nye tv-serier. Ja, det var skulle jeg faktisk nevne til dere. Sånn, jeg lurer på om vi husker det. Eller glemte vi det både i januar og februar? Ja, jeg har ikke hørt det på lenge i hvert fall. For Atlanta kommer 1. mars. 1. mars, ja. Ser, nei, jeg ser det. Visste du ikke det? Jeg ser det nå, det er jo du kom. Mm-hmm. Hva synes du om prestasjonene til skuespilleren her, da? Ja, hovedkarakteren, han synes jeg er god uansett. Men jeg har liksom ikke sett han i en annen rolle enn denne. Nei, han er veldig god på den. Det passer så jævlig bra til, da. Ja, han er veldig god på den rollen her, det må jeg si. Absolutt. Det er han sitter i denne stolen, som de gjør i hele filmen. Det er jo det jeg har sett, av enten det er fra posteren eller et eller annet, han sitter og... Ja. Og så tror jeg kjente igjen dette her, men da han satt i stolen, for det må da ikke ha vært i en trailer jeg har sett. Det tøkket jeg sa det akkurat, jo. Ah, ja, da, det er litt sånn med Skype, spesielt når det er tre, og jeg kan liksom bare ta over en av dere, tror jeg. Ja. Sånn at det er lettere å snakke over hverandre, ja. Ja. Og så synes jeg hun som spiller Rose. For jeg satt helt frem til hun begynte å bruke så lang tid på å finne nøklene, så var jeg liksom sikker på at, ok, hun er med på det. Men når hun tørna og syr seg helt om, det var bare sånn, wow! Det ser så bra ut. Sikkert bra. Jeg kan huske en House-episode hvor House prøver å bevise at det er en dame som er psykopat. Og skal få til å liksom, eller bevise det at hun bare faker alle følelser. Og så klarer han å bevise det, og så viser han det til, og da ser du ansiktet hennes bare, wow, bare sånn, gå helt nøytralt. Og det, jeg fikk frysninger, altså. Ja. Så det ser jo så bra skuespill, så det, jeg blir så imponert, altså. Hva med en av de siste scenene der, der han legger opp også, hvis du skjønner hva jeg mener. Yes. Prøver liksom ikke å spoile det liksom, for mye her også, men det der ansikt som går fra å være sånn der superredd til bare, fy faen, kuper. Det smiler. Ja, det er så jævlig bra. Vi gikk jo gjennom ganske mange forskjellige følelser der, eller fake følelser. Både sånn angre, gråte, kjærlighet. Ja. Og så kom den siste som er ganske true antageligvis. Åh, så bra. Men så har vi jo The Hero of the Fucking Story, da, som er TSA agent Rod Williams. Ja, det er bra, altså. Oi, oh my. Det var så jævlig bra at du klarte å få inn den humorbiten, og den fungerte så jævlig bra, og det var payoffen på slutten. Det var imponerende, altså. Ja, det var sykt, sykt bra. Så jeg merkte at når filmen slutta på den måten, så kjente jeg at det dyttet hele filmen opp en nesten hel karakter for meg, at de klarte å dra inn alle disse forskjellige elementene, og få det til å funke. Ja. For jeg fortalte etter brorsan, men det vet kanskje ikke du, men de laget altså en alternativ ending der han ikke er med. At han bare kjører av gårde? Nei, det er vanskelig å... Ja, altså, det er jo ikke den som er i filmen, men så jeg vet ikke om jeg kan spoile det, eller? Ja, bare ja, si det spoile. Ja, ok. Så i stedet for at han kommer på sluttet, så er det to politibetjenter. Så blir han bare tatt inn til fengsel, og så kommer han til seg i agent i fengsel og besøker han, og liksom bare, ja, nei,
I'm fucked. It's all det er Black Mirror-endingen, det. Det er Black Mirror-endingen, ja. Å, fy faen, det er det med. Oh, this is bleak! Men jeg likte bedre den endingen de har i filmen, faktisk. Ja, vet du hva? Jeg synes det passet overraskende bra inn, altså. For brorsan også sa det, ellers hadde jo ikke han med kompisen hans vært noe vits i å liksom legge så mye tid på i filmen. Så, det hadde ikke vært noe poeng. Nei. Altså, i den alternative vendingen så har de kun endret siste biten. Ja, men der, da er det liksom ta inn med han der politimannen du møter på første dag, hvis du husker han der rasisten. Mm-hmm. Ja, det er liksom sånn der, å, det kommer tilbake til han liksom. Men det er ikke nok story, så det er mye bedre, med kompisen. Jeg tittet nedover på IMDb her. Filmen hadde budsjett på $5 million. Og dro inn 254 millioner. Holy fuck. Wow. 5 millioner budsjett. Babies. Det er mulig, ja. Fuck. Ja. Så bare på åpningshelgen så dro de inn 33,3 millioner. Ja, verden har noen som ikke har tatt noe pay. De har ikke bygget noe set eller noe, de har bare finnet et hus og filmet i, så det er jo mye sånn casting. True, men det er jo masse folk og production da. Ja, det er vel mer sånn der practical, hva heter det for noe, sånn der praktiske, kulisser og effekter, takk, i stedet for sånn CGI og alt mye sånn piss, som koster latterlig mye penger, så det er jo ikke så vanskelig å holde budsjettet ned. Det eneste er jo den hypnotiseringseffekten, og den der... Det er det som de er var det meste. Nice, faktisk. Mm-hmm. Det var dritbra. Det er sikkert 4 millioner der. Det så ut som et mareritt, liksom. Ja. Mm. Jeg ser, han bare skiter inn den user reviewen som kommer fram på IMDb, så står det, er det one star, og så står det feeds a racism agenda. Uffa meg. Det er helt greit. Whatever. Den tar det. Jesus. Oh my. Altså, jeg er veldig, veldig glad for at jeg så det. Jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg var så redd for den, vet ikke. Jeg ville jo ikke lese noen filmen før jeg så den. Så jeg liksom bare hørte at den var så scary. Ja, folk er pissredd uansett. Det er kanskje at jeg vet ikke, horror betyr ofte for meg at det er filmer som er for mye jumpscare, liksom. Men det er kanskje ikke så mange sånne filmer lenger. Det er sånn. Mestparten er sikkert det, men når den har såpass bra rating, når det er over 7, så tenker jeg at da er det nok bra skrekk. Ja. Nå skal vi se, hva var det Conjuring? Ja, for det er det som er liksom forskjell på skrekk, en sånn god skrekkfilm og en dårlig. Det er sånn 1 million jumpscares, det er en boring og ubrukelig skrekkfilm. Hvis du har faktisk en sånn psykologisk skrekkfilm, sånn som det her, det er så mye bedre. Jeg vet at Conjuring har 7,5. Kjedelig, så bekymmer og boring. Vet du hva, jeg er sleit med å sove. Dette er en av, tre skrekkfilmer jeg har sett. Og jeg så den sammen med Anne Bjørnar. Jeg tror jeg har fortalt det før, og i hvert fall til Torkel, at jeg husker Anne stoppet filmen 3 ganger, og så liksom spurte meg om vi skulle gi oss, fordi at det... Skrekkfilmer. Ja, men også det at jeg ble fysisk uvel, altså det var ikke noe gøy, det var helt grusomt, og jeg sleit med å sove i en uke etterpå. Ja. Jeg vet ikke hva det er, jeg tåler ikke. Eneste er paranormal, da går det til helvete. Første gang jeg sov første dag, altså. Men alle andre, whatever. Ja. Altså, jeg husker jeg sleit første sesongen i Penny Dreadful også, før jeg klarte å liksom leve meg inn i sesongen. Jeg er ikke skummelt. Første sesong var ganske creepy, altså. Bare gross. Ja. Jeg bladde bare kjapt ned i casting-list her, og da er jo Keegan-Michael Key er med som en karakter her. Ja. NCAA Prospect Uncredited, så tydeligvis er han en bakgrunnskarakter her. NCAA? Hva er det? Prospect? Jeg er det nå. Han er ikke merktig. Nei, ingen aning. Han kan bare stå på sånn statist nesten på flyplassen, det kan man her da. True. Hva er NCAA, ja? Jeg vet det, kan man google det. North California Anonymous Agency. Fikk opp noe helt annet. Jeg fikk basketball. Jeg bare sa noe random, ja. National Collegiate Athletic Association.
Ja. Ah, ja. 1000 bakgrunnskarakter. Ja. Ja. Da er det sikkert en av sånne der basketballspillere på flyplassen som går i bakgrunnen. Husker det er den eneste riktig... sted jeg vet om som var med i folk. Så. Husker jeg riktig om det er rykter om en oppfølger? Det tror jeg. Jordan Peele has several ideas for a Get Out sequel. How? Det er ingen av det. Det er en halv... Det er komedie i stedet. Hvis ikke de tar helt om Black Mirror og bare lager en helt ny type story, da. Det var kult. Det hadde vært tøft da hvis de hadde faktisk fortsatt, men bare laget en komedie med TSA i Callen, for eksempel. Bare snudde, men samme karakterer. Det var drivtøft. Jordan Peele sier at han har several ways to go with the sequel. Ja. Vi får se. Kult. Spennende. Spennende. Nei, så anbefaler jeg virkelig serien, spesielt hvis du har sett Black Mirror, fordi at ja, hvis jeg kan snakke til meg i min fortid, så vil jeg jo si at når du tør å se Black Mirror, så tør du å se denne. Ja, ja, absolutt. Den er ikke så skummel som folk skal ha det til. True. Har du sett noen flere filmer, eller, Henrik? Skal vi se, jeg må dra opp litt av meg igjen. Skal vi se, da. Nå er det jo en stund siden jeg var på, da, så jeg har sett litt flere. Ja, tror ikke du trenger å ta alle siden forrige gang. Neida, men det er sånn siste 2,5 uka, på en måte, da har jeg sett en del, så. Ja, såpass. Det var en helg som jeg bare, ja, nå skal jeg se film. Men jeg og Torkel så jo Rush Hour 2 på lørdag, etter vi har sett Get Out. Jeg vet ikke om vi trenger et preik så mye om den. Alle har vel sett Rush Hour, sikkert. Jeg så Lars Emil skrev at det er verdens beste film. Så det. Det er det. Den er jo, helt ja, ordentlig. Den er jo funnig. Ja, ja. Det var akkurat det. Lenge siden jeg har sett den, så bra å se den, egentlig. For jeg har sett en der den hadde gått på TV-en for ikke så lenge siden, så har det å se to år nå. Sist jeg så den var i New Zealand på et eller annet hostel. Nei, jeg har sett dem for noen år siden, men det begynner å bli noen år siden, faktisk. Ja, tegjerne usikker helt hvordan det er. Det er Frankrike, ja. Nei, er det det, ja? Jeg tror jeg er sånn på kino. Faktisk. 2007. Ja. Men nei, det er noe morsomt. Det er slapstick gøy. Chris Tucker skriker rundt. Hapa overalt. Det var veldig. Så fikk jeg jo endelig rota meg til å se Mad Max, Fury Road. Ja, har du ikke sett den? Nei, jeg har ikke sånn sist her, ja. For 2 uker siden var det vel. Ja, det var den. Ja. Det er så. Ja, nei. Men faen, jeg har sett mye annet. Og... Kom den i 2015 eller 2016? 2015, tror jeg. Jeg lurer på det. Skal vi se. Jeg kan se det kjapt. Den kom i 2015, ja. Damn. Ja. Den var eksplosiv. Herregud, det var action deluxe. Har du sett de originalene? Ja, brorsan så det første. Ja, stemmer det. Du har ikke sett flere? Ja. Nei, jeg har ikke sett noen andre av det, for det var så weird, så jeg har ikke gitt det. Ja, ikke heller. Nei, det var ikke min type film. Men det var overalt, den nye. Den kunne vært en halvtime kortere, for det var mye sånne trege scener som ikke var nødvendig i det hele tatt. Men det, sånn som etter det, jeg så jo originaltrilogien spesielt, eller spesifikt før jeg så nye. Ja. Og det er helt likt feeling, og okay. Det er gjerne 2-3 action-scener, ja. Som er basically nesten hele filmen. I det nyeste så er det bare 2 sånne svære, lange action-scener. Med litt sånne ting imellom. Ja, det er jo det den er. Det er action fra start til slutt. Ja, ja, og det er det som er så herlig. Så greier med de gamle er jo det at fordi de kom ut for 100 år siden, så er det jo selvfølgelig trådig. Men det er så kult å se en så ung Mel Gibson, så det var egentlig derfor jeg synes det var mest kul. Ja. Nei, det var rolig. Det var ikke noe jeg kommer til å se en gang til, men ja. Skjønte du hva Tom Hardy sa?
Ja, jeg hadde ikke tekst, så jeg måtte høre godt etter, ja. Men sa han så mye? Han er grunnen til at jeg måtte se Peaky Blinders på nytt, for jeg hadde ikke tekst på sesong 2. Men du vet om å kunne engelsk, da, Erik. Kunne engelsk, ja. Jeg kan engelsk. Ja, en sånn jævla cockney, hillbilly... Easy peasy. Det klarer ikke jeg, altså. Nei, jeg kan ikke påstå at jeg fikk med 100%. Også med mumlinga, altså. Ja, det gikk for så vidt bra. Hva synes du om... om Charlize Theron i den filmen? Jeg har aldri hatt noe sånn der forhold til ho som skuespiller inne, så det sånn, helt grei. Så. Har du ikke hatt noe forhold til ho, altså? Jeg har ikke hatt noe personlig forhold til ho. Ikke noe romantisk forhold til ho, dessverre. Ikke noe romantisk forhold. Nei. Jeg har fortsatt ikke sett hennes Oscar-film, som var, hva var det, ja? Monster, eller hva han heter. Og den, ja. Nei, hun spiller en eller annen kjent kvinnelig, første kvinnelig leiemorder. Nei, ikke Lime, men Seriemord. Ja. Nei, jeg har bare hørt om den, men jeg har ikke sett den. Men så bra. Ja. Bra du har sett det. Ja, snakk om andre, eller sånn filmer som ligner på de gamle. Jeg så nye Blade Runner også. Damn boy. 2049. Den var lang. Den er lang, ja. Åh, helsikke. Nesten 3 timer. Wow. Ja, så den er sykt lik den gamle, mm-hmm. Og det er sånn stemning og, hva skal jeg si, feeling. Ja, den ser ut som den gamle, bare med sånn nymoderne paint job på. Det er helt Det er spesielt, synes jeg, disse her overhead, eller alle disse her travel-scenene. Ja, det var det jeg skulle til å si. Det altså, satt meg så i stemning, altså. Ja, når du kjører i byen og liksom, det er akkurat det samme. Mm-hmm. Herregud. Og hvis du liker det, så vil du digge Altered Carbon, altså. Ja, jeg skal få kjøpt den på iTunes snart. Du og Torker. Ja. Yes, skal kjøpe den snart. Jeg tror fatteren satt og så det her i Gjerne, ja. Sweet, ass. Ja, ja, det var en fet film, men det jo er en sånn der film jeg kommer til å se en gang, og så tror jeg det holder. Ja, sånn er det... Både med Mad Max, eller nå tror jeg har sett Mad Max en gang til, fordi at den gikk på TV når vi var på hytta eller et eller annet. Ja. Men det er ikke sånn, det er veldig få filmer jeg vil gå tilbake til, altså. Ja, når jeg mener sånn å se en gang til, da mener jeg for liksom å sette meg ned og se ja, på play, liksom. Ja, ikke se på TV, eller sånn. Random. Det er sjeldent, altså, å se en eldre, eller sånn, tidligere film. Hvis det ikke er Ringenes Herre eller en non-film, så er det ikke ofte, altså. Rush Hour 2. Ja, det er sånn typisk film som går på TV-en, som er sånn artig å se. True. Nå var det bare artig å få se noe sånn etter Get Out, bare for å ha noe å se på. Ja. Nei, så det var fett. Ryan Gosling er jo bra, uansett hva han spiller nesten. Det, faen, han er gold, altså. Han er alltid sånn moody, sånn der kul. Og så synes jeg det er så kul, for han ligner jo alltid... Det er veldig enkelt å si da, at han ligner på seg selv, men han har jo ofte helt samme haircut, har helt samme crossbygning. Men likevel så gjør han rollene sine så bra. Ja, han gjør rollene til seg selv på en måte. Mm-hmm. Men jeg tror han er litt sånn at han tar ikke noen roller som går for langt unna han den type karakter. Han prøvde på en hvor han gikk opp type 40-50 kilo, og så fikk han ikke rollen, for han hadde lagt på seg for mye. What? Så hvis du googler den, og så legger på fett eller et eller annet, så vil du finne noen morsomme bilder. Det er vel 2-3 år siden det skjedde. Ja. Bra. Nei, det visste jeg ikke om. Jeg vet ikke hvor mye... Det preiket så lenge om Blade Runner, så det, jeg tror folk har fått med seg det meste her. Jeg liker jo ikke han forbannet gammeren, så det er whatever. Nei, jeg har heller ikke noe forhold til han, for jeg hadde ikke noe forhold til originale Star Wars-filmen. Jeg har aldri sett en Indiana Jones-film. Nei, ikke heller. Har han spilt i noe mer? Sikkert noe som er her og der, men ikke noe som har festet seg i hvert fall for min. Nei, så jeg liker noe spesielt forhold til han. Nei, men alle fått good jo Harrison Ford, men jeg er bare sånn... American Hero. Eller God damn American Hero. Ja. Nei, det er ikke min typiske spiller. Han er alt for amerikansk. One-liner deluxe. Men samme nei. Det var Blade Runner. Og så skal vi se. Har jeg sett Sicario 1? Åh, fuck yeah. Det var... Den var bra. Oh my god, svettet du? Nei, jeg gjorde ikke det. Ah, men, hva var meg? Altså.
Det var fett. Ja, det var det. Ja, det var skikkelig sånn sånn type film som jeg liker i forhold til sånne, sånne kartellfilmer, at det går ganske tregt. Det ganske seit, liksom. Det en seig film, det tøft, altså. Åh. Det bygger bare stemning ja, hele veien. Tar seg tid. Det ikke noe problem å... Åh, åh, veldig bra, veldig bra. Jeg liker sånt. Sånn der, den veldig lik oppbyggsmessig, den Zero Dark Thirty. Den filmen der han tar Osama. Ja. Tenker du på introen? Og... Eller første delen? Nei, jeg tenker på hele filmen, for den skikkelig drøyt lang, liksom. Sånn, den bygger og bygger og bygger. De skal jo ta Osama bin Laden. Og det jo bare først, de siste 10 minutterne, det skjer noe, liksom. Ja, for jeg synes det beste med den filmen, og det jeg egentlig husker mest da, eller i det hele tatt, er første delen. For det synes jeg er så jævlig bra. Det som satt meg mest så, nå trenger jeg ikke plutselig om den, men ja, det som satt seg mest med den filmen jeg så på kino, det er den der scenen der de flyr med denne stealth-helikopterne på slutten der mot compoundet. Mm-hmm. Den lyden på kinoen, oh my god, det var helt rått. Oh! Ja, det var fett, altså. Men Sicario, ja. Har du sett tralleren til toeren? Nei, det har jeg ikke. Jeg hørte stupid. Ja, jeg synes det ser egentlig litt bare sånn Benicio del Toro action film som muligens kan funke, men det så litt weird, altså. Ja. Det jeg likte best var jo på sluttet der. Fy faen, han fyker inn i Mexico der. Fy faen, undercover deluxe. Oh my god, så fett. Det sånn du stealth-killer folk, altså. Åh! Oh! Så fett. Ja, det var skikkelig hit, man. Ja, det var fett. Skal vi si, kan ta hen det var tilfeldig, jeg følger jo med på Funhouse, og for dem er jo også med i Rooster Teeth, og de må se jo mye filmer og sånt, og da preiket de om Adam Sandlers beste film, ifølge dem, som er da Punch Drunk Love. Er det noen av dere som har hørt om den? Nei, jeg tror ikke jeg har sett en hel en annen den senere. Nei, jeg har sett noen, men jeg har holdt egentlig. Men jeg tenkte sånn, ja, ok, han spiller en seriøs rolle i Prøver. Det er den særeste filmen jeg har sett på lenge. Det var faen meg weird. Altså, jeg vet ikke hva som er liksom poenget med den karakteren hans, om han er autist, eller han har i hvert fall noen syndrom, for han er helt spesa. Ja. Og filmingen går så sinnssykt fort. Altså sånn sceneskiftet liksom kjører på hele tiden. De står aldri stille. Jeg ble helt svett av å se på den filmen, for det var liksom ikke pause. Det var bare dialog, og bare fyker rundt, og ingen karakter stod stille, og kamera stod ikke stille. Jeg tror det er denne filmen jeg har tatt opp et par ganger, tror jeg. Ja. Jeg så at jeg har vært inne på det før, så jeg gikk inn på IMDb, og da har jeg vært inne på den. Henrik, er det en scene som involverer å banke opp noen og en pick-up truck eller noe? Ja. Yep. Ja? Det er jo den filmen jeg tenker på. Ja, den er helt spesiell, altså. Jeg har hørt at det er den eneste gang du får se Adam Sandler i en god, ikke-komedierolle. Ja. Altså, filmen i seg selv er bra. Jeg ser det objektivt sett at det er en bra film. Men fy faen, jeg likte ikke den filmen. I det ikke? Hele tatt. Nei, det var ikke min film, altså. Fy faen. For sånn der, jeg ser det på begge måter, at objektivt sett, jæklig bra. Subjektivt, for min egen del. Nope. Det var for weird, altså. Og, nei, snodig. Så, hvis det er noen som har lyst til å se Adam Sandler i en relativt seriøs rolle, så hvorfor ikke, men... Ja, det må jeg se, ja. Kun fordi han er en seriøs rolle. Ja, enjoy. Jeg ble helt satt ut av hvor rar den filmen er. Ja, det er det bare å kjøre på. Så, faen, det er masse igjen over det. Jeg skal spare det beste til slutt, da. Jeg har jo sett Darkest Hour med... Hva er det for, ja? Gary Oldman, thank you. Jeg kan ikke si så mye, for jeg har ikke sett den. Ah, du har ikke sett den enda, nei, ok. Nei, den er kjøpt. Det er
2,5 timer med dialog. Ja. Også Garviking. Men jeg har det jo, brorsan har bare sett Dunkirk, han har ikke sett The Crown. Jeg har sett begge. The Crown og Dunkirk gjør det bedre. Synes jeg. Oh yes. Nice. Yep. Da er det bare, så, da legger jeg dem klar på iTunes-minnepennen min. Nice. Ja, jeg, altså, jeg kanskje ikke har hørt meg riktig, altså, jeg synes Darkest Hour var dårligere enn dem to. Ja, ja, men... Ja, ja. Bare så det var klart. Jeg synes de fikk fram Churchill bedre i The Crown, og jeg synes de fikk fram slaget om Dunkirk mye bedre i Dunkirk, liksom. Ja, men Churchill i Darkest Hour, han er vel en del yngre enn Nei. The Crown, eller er det ikke så stor forskjell? Nei, ikke spesielt da. Oh, ja. Kanskje 5 år. Det er ikke noe, det er ikke noe synlig på en måte. Nei. Men jeg synes han som spilte Churchill i The Crown var bedre. Og for han eneste jeg har, og han synes jeg var jævlig bra. Ja, jeg synes det også. Det kan være at jeg har fått litt sånn der feil inntrykk fordi jeg så The Crown først, men jeg synes det var bedre. Det er mye mer da om Churchill i Dark Star. Det er det jo. Og det jeg likte spesielt var Lily James, som er den største karakteren der, som er sekretæren hennes, eller hans. For han har jo det i Crown nå, hun der dama i første sesong. Ja, stemmer det. Ja, det er liksom samme dama, samme opplegge, alt mulig er ganske mye samme story og stakkars alt. Stakkars jente. Ja, hun får gjennomgå her også, men hun har litt større karakter her. Men jeg liker jo hun skuespilleren, og synes jeg er dritbra. Hun er med fra Downton Abbey. Snakker du om The Crown nå, eller? Mm-mm. Darkest Hour? Darkest Hour, Lily James. Ja. Hun begynner å bli ganske stor i skuespillverden, egentlig. Jeg har sett henne i flere ting også. Men da skal jeg ikke si så mye om The Crown. Darkest Hour, men det er ikke så mye å si egentlig annet enn at det er en film om Churchill en preiker i 2,5 time. Men Gary Oldman da? Nei. Ja, han er veldig god. Absolutt. Han er dritbra. Men du får liksom ikke sagt så mye om filmen egentlig heller, så... Ja. Nei, bare se den. Bare se den. Ja da, bare se den. Absolutt. Jeg er spent på hva du synes etter å ha, sånn som meg, at du har sett deg i Dunkirk og Crown. Skal prøve å se den på uka. Ja, bra. Så jeg, på grunn av at du hypet det, så har jeg sett dem to forrige, så jeg Chlorophyll Paradox. Ja. Yes. For den var jo en sånn shadow release på, hva heter det, den der jævla fotballgreien. Superbowl. Superbowl. Jeg håper Netflix gjør mer av det der, altså. Bare sånn, det er, boom, det er kult, here we go. Ja, de lærer av EA, nei, EA, E3 på sommeren, bare sånn der, ja, spillet er forresten ute nå. Mm-hmm. Det er så jævlig bra, det. Til og med Aksel Ennig fikk jo ikke vite det før, typ sånn 2 timer før eller noe. Seriøst, det tenker jeg. Ja. Oi, nei. Ja, han ja. Vi kan jo begynne der. Åh, jeg elsker at nordmenn må bare være tyskere eller russere i filmer. Vi kan bare spille nordmenn. Hvorfor? Hvorfor kan vi ikke være norske? Jeg skjønner det ikke. Det er så rart. Altså, det hadde vært helt naturlig. Hvorfor kan vi ikke ha med norske? Nei, han må være russer. Volky. For faen, da. Og det høres ikke ut russisk ut i det hele tatt, eller, vet du, når han preiker. True. Hvorfor kunne vi ikke bare hatt en russer? Men. Veldig annerledes film enn det jeg forventet meg, så det var litt kult. Ja, fordi du hører Cloverfield. Ja, ja. Men så, de to forrige er jo også veldig, veldig forskjellige. Ja, jeg vet. Jeg kom halvveis ut i filmen, så bare, makes sense. For det første er monsterfilm, andre er, hva skal jeg si, innesperret film. På en måte thriller. True. Og det her er, ja, hva skal du si, space survival? Ja, med en liten twist. Med en twist, ja. Sci-fi survival, kan vi si. Ja. Så jeg digger dette konseptet med å ha en film, eller det blir jo egentlig et filmunivers, ja. Med forskjellige typer filmer som egentlig ikke har noe annet med seg å gjøre enn at de er i samme univers. Helt til det kom til slutt, da. Ok. Da bare... Ja, siste scenen, og bare sånn der, ta inn.
med første filmen. Åja, sånn, ja. Ja. Mm. Ja. Jeg trodde du snakket om at du likte filmen helt frem til helt på slutten, ja. Nei, nei, jeg likte filmen helt, ja. Altså, jeg er Cloverfield sucker, så jeg er dritbra. Nice. Jeg liker den filmen her, ja. Skikkelig sånn bare popcorn-flikk. True. Men synes du at de dro inn litt for mye? For det var det første jeg tenkte, at det her som hadde bare kuttet ut et par ting, for det var liksom alle mulige space-greier inne i samme film. Ja, ja. Det var liksom Interstellar, det var Alien, det var liksom, det var flere ting. Hva heter det? Dark Horizon og... Nei, Event Horizon... Var litt inne der og sånne ting. Så det var sånn, ja, det var litt mye av det gode. Men det var litt gøy for det, for det er sånn, det skal være litt over the top. Det skal være litt stupid. Så jeg digger det. Men har jeg rett til at det er hovedskuespilleren er hun fra Black Mirror-episoden, som jeg elsker? Kjente du det hun? Var det Cam? Fra den Nike der Cam. Podcasten? Nei, nei, var det det? Jeg tror det, men jeg har ikke sjekket. Jeg håper det. Jeg kan bare sjekke. Jeg driver på det. Men hva skal jeg si? Ja. Det kan ikke være ho, er det? Hva er det hun heter for noe? Den har faen meg 37 på Metascore. Jo, det er det. Det er Kelly. Det var det. Ja, legg meg flott. Faen. Nice. Toft. Jeg husker jeg ikke faktisk. At den ligger på 5,7 på IMDb og 37 på Metascore, kan jeg på en måte se, hvis vi tar den filmen her helt for seg selv. Ja, da, ja. Det når du legger den inn i universet, så synes jeg det er så jævlig bra. Altså. Ja, jeg synes det er morsomt. Men det er en sånn stupid film, det er det som er køy. Det skal ikke være en sånn super seriøs film. Det er ikke Interstellar. Og det er helt greit. Det er helt greit. Jeg trenger ikke 14 Interstellar, eller? Hold med to. Ja. Ja, men morsom, litt sånn småscary, litt småcreepy film. Og bare slutten gjør alt. Åh, oh, jeg synes det var helt rå. Jeg bare, åh, oh, yes, endelig! Åh, det er best, det er så kult. Men jeg vet ikke om det er så mye mer å si om den, det. Nei. Fuck it. Så så jeg... Fordi, herregud da. Det er jeg har tre igjen. Men det var på anbefaling av deg, faktisk, Kjell. Ingrid Goes West. Ja, det er sant, da. Aubrey Plaza er Stalker Deluxe. Hva var denne, ja? Å, den var bra! Å, den var heftig tung! Wow! For det er liksom sånn, det er kamuflert... depressiv film inn i en sånn der ganske morsom komedie, egentlig. Ja, fy faen, altså, den var heftig. Ja, det var sånn, ganske skikkelig ensom. Det er sykt ensom, altså, det er så loner. Det er helt vilt, altså, hun er så depressiv og suicidal, altså, det er helt vilt. Oh my god, hun er liksom on the brink of fucking alt mulig, altså. Det er, hjelp. Hun begynner å stalke ei Instagram-stjerne. Og så begynner hun å finne ut hvor hun bor, og så... Jeg husker, takk for at du fortalte det. Ja, jeg er kompis med henne og alt mulig, og så bare går det helt utenfor kanten. Ah, fy fankeren, ass. Det var en brutal film, ass. Fuck, den har jeg glemt, ass. Ja, og den anbefales. Noe så jæklig, jeg synes den burde vært med i Oscar-nomineringen. Jeg digger overblasa. Aha, hun er gøy bra. Nei, det er gøy ut. Hun var litt crazy RL til å spille så crazy roller. Ja, hun tror jeg er litt morsom, ja. Du sa det når jeg så noen intervjuer med henne rundt Parks and Rec, og da når hun intervjuet henne første gang, han kasteren, eller da var direktoren, han var sånn ukomfortabel med å snakke med henne, liksom, og bare sånn... han bare satt ut av hvordan hun var oppført til seg, da. Nice. Så hun skal ha med, ja. Nice. Good. Ja. Men ja, takk for at jeg har sagt en del av den filmen, men det var sånn, kort og godt om hva det er. Og så har jeg, fy faen hvor mange Oscar-filmer, Oscar-nomineringer jeg har sett. Siste er da Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Ja, ja. Jeg har kjøpt den nå, men... Den er bare å fucking se. Den er så bra. Ja. Er det noen av dere som vet hva den handler om? Nei, jeg vil egentlig ikke vite en dritt, jeg. Nei, okay. Jeg vet ingenting. Nei.
Ja, det er liksom, vet jeg ikke hva jeg kan si. Du trenger vel ikke si noe særlig, egentlig? Nei, jeg har bare lyst til å se det. Ja. Det er bra story. Det er jævlig bra story. Det er utrolig bra hovedskuespilleren. Hun antageligvis vinner beste kvinnelige skuespiller. Hun er så bra. Nå har jeg jo ikke sett noen av dem siste fem filmene. Ja, men jeg er ikke sikker på hvem andre som er in the running der, men hun er gøy bra. Og han ene skuespilleren nå, Sam Rockwell, han har spillet så bra. Ja, sånn så han, altså. Det var bra. Ja, altså du kommer til å hate den, og så kommer du til å bare, «Å ja, han er så cool!» Han har sånn skikkelig twist, altså. Ja, det er det. Jeg har hørt at de likte veldig godt å spille inn med hverandre, at de kom skikkelig overens. Det kan jeg tenke meg. Ja, det er en faen bra film, altså. Herregud. Det er også en sånn der Ingrid Go West, sånn der ordentlig tung, tung film, altså. Der den tematikken er bare brutalt ærlig. Å, fytti faen. Heis. Også litt sånn der halvpolitisk i forhold til USA akkurat nå. Så den tar nok inn noen Oscar-priser, den tror jeg. Og så er det den siste, som jeg egentlig synes også kunne vært Oscar-nominert, for den er så jævlig bra! Og det er japansk animasjonsfilm som heter Your Name. Ja, ja, ja. Den har du nevnt på, tror jeg. Den er så bra! Tells me nothing. Nei. Det er den der... Reddit tok helt av i fjor. Vi har hatt den til avstilling et par ganger, så. Den heter noe... Ja. Hva er det japanske navnet? To sek. Den heter... Sugdahai. Nei, den heter ikke Sugdahai. Hvor faen er det da? Hva blir det da nå? Kimi no Namae. Ja, det verste var at jeg kjente igjen det. Mm-hmm. Ja, for jeg har nevnt den et par ganger, så. Mm-hmm. Ja. Jeg kan prøve å fortelle sånn der halvveis hva den handler om uten å si noe, for så det er en som bor i Tokyo, og så er det en som bor på landsbygda, sier langt utenfor Kyoto et eller annet sted, tror jeg. Bismarkene? Ja, sånn langt ut på bondegården, altså sånn, det er sånn type ørget, det bor sånn 2000 stykker der. Og han bor i Tokyo, altså det bor latterlig mye folk. Og, Og han er dritlei å bo i Tokyo, og hun vil bare flytte til Tokyo og gå på universitetet. Og de kjenner ikke hverandre, de har aldri møtt hverandre eller noe ting. Og plutselig en dag så våkner de opp i hverandres kropp, så hun blir plutselig han i Tokyo, og han blir hun flytt på landet. Hot, så litt sånn... Freaky Friday. Ja, Rob Schneider, hot... Ja, Rob Schneider! A woman! A carrot! Ja. Så, og det er bare første tredjedel av filmen, for å tease litt. Det skjer mye mer. Sånn, mye mer! Det er det mest originale storyen jeg har borti. Og også sånn en tematisk tung film, der det går gjennom mye sånn... fra kjærlighet til depresjon til sånn halvveis sånn sci-fi toner, det er så fett. Veldig mye sånn der ut på rismarkene der, så er det mye sånn tradisjoner som er interessant å se på, altså. Mye bra kultur der. Og så hva er det jeg skal si? Jeg har sett alle Ghibli-filmene, og dem er jo så bra tegnet, men det her er bare helt next level, altså. Fy faen, det er så fucking bra. Det er så mye som skjer samtidig. Det minner meg veldig om Ghost in the Shell. Men jeg har sykt mye sånne tegnet i byene, da, så er det tegnet så veldig, veldig mye detaljer. Og her er det veldig mye detaljer, altså. Det er fucking bra film. Antagelig, siden jeg skulle rate han av filmen, så den har ikke blitt på toppen. Bra, jeg sier det. Nice. Ja. Ja, det er... Jeg burde se med sånn Maybrit eller noe. Ja, det er veldig sånn romantisk, det er det. Ja, da skal jeg prøve på det. Jeg er super sucker for sånne filmer, så er det ikke det.
Jeg sitter jo alene og bare, yay! Det greit. Det ok. Men bare å se. Bare å se. Du og Erik Høy, du kommer til å kose. Jeg har liksom aldri kommet inn i noe japansk animasjon, ass. Det er ikke noe sånn der Naruto, henga! Det er ikke nei, noe. Men... Takk vet hvilke filmer jeg snakker om. Jeg husker aldri navnet på den type. Eller det er vel en fyr eller et eller annet. Eller et studio eller... Ja, det er Ghibli, ja. For jeg kan huske til og med søsteren min så mange av de opp gjennom barndommen. Jeg vet ikke, jeg bare plukket det aldri opp. Nei, for altså Ghibli er jo veldig overnaturlig. Det er ganske mye sånn der magi. Mye weird monster eller dyr og sånn. Det her er lattelig realistisk i forhold til sånn å switche kropper og sånne ting, det er jo, det høres jo litt rart ut, men det er liksom veldig jordnært for det. Det er hverdager i Tokyo, det er liksom sånn der, det skildrer hverdagen til to mennesker. Mm-hmm. Så det er ikke noe sånn der supermagi, og det er ikke noe teknikker og sånne ting, liksom. Det er ikke noe vesener og andre rare ting, det er bare mennesker, liksom. Nice. Mhm. Nei, det anbefales å prøve, for det er en av de beste filmene jeg har sett, det er ikke noe. Så, get hyped! Yes, han er sånn. Da var jeg ferdig. Damn! Det var litt av det. Ja, det var litt av det. Det var en halvtime siden, tror jeg. Da, men dette. Har du sett noen andre filmer, eller, Dougie? Det var Rush Hour 2, da. Ja. Men, så, ja. Det var det. Takk for meg. Jeg har sett ingen andre filmer. Så takk for meg. Takk for meg. Takk deg. Så jeg har takket snakket det før du kom på, Henrik, at takk Gud for at Henrik er med deg, fordi at vi fant ut begge to at vi har egentlig ikke sett noe særlig, gjort noe særlig. Nei, jeg har sett mye serier også. Ja, det var det. Er det mye og mye, men jeg har du plukket opp noen nyheter eller noen filmnyheter? La meg gå på Reddit, skal vi sjekke om finner noe. Jeg har plukket opp to. Det har kommet trailer til The Incredibles 2. Hæ? Jeg har ikke sett Eva. What the fucking hell? What the fucking hell? Det er en av de beste filmene laget noensinne. Det er absolutt min favoritt Pixar-film, uten tvil. Nei, jeg har ikke sett. Og jeg kan huske, det kommer rykter nærmest med en gang så lenge jeg kan huske om at det skulle komme en oppfølger. Og hvorfor det har tatt så lang tid, det kan jeg ikke begripe. Men, det husker jeg for 10 år siden at han preiket om at hvorfor kommer ikke Incredibles 2? Det er så gammelt. Ja. Så endelig, og det plukker jo opp rett der hvor du forrige ga seg. Eller der du sluttet. Ja. Sånn det ser ut til i hvert fall da. Mm. Og så kom det en trailer til, eller en ny trailer, eller en story trailer, eller... Det er vel den første ordentlige trailer til Ready Player One. Ja. For det har vel vært både en og to teasere som bare viser masse easter eggs. Ja. Mens dette var liksom første ordentlige traileren. Jeg har ikke sett traileren det var, i det hele tatt. Nei, jeg har ikke noen forhold til hva Ready Player One er. Jeg har bare hørt at det er en fantastisk bok. Ja. Og at det er... et jævla Eldorado for folk som oss. Ja. Med type referanser hit og dit. Men det er mer 80-talls... Ja, det var det jeg har hørt også, tror jeg. Nei, men det er vel den arcade og sånn spill og sånt. Ok, fordi at sånn som jeg plukker opp i trallerne, så er det VR som er relevant for oss. Ja, Men det er det som kommer på 80-tallet det også, vel? Ja. Ja, men i hvert fall, jeg husker ikke alle personene som dukket, men jeg husker jeg så en sånn Reddit-post når den første teaseren kom, så var det bare masse folk fra moderne tider, men i traileren så har du mest fokus på giganten, eller hva faen han heter for den, The Giant, han roboten, vet du. Han er jo fra en tegnfilm, ja. Åh! Og det er en av mine favorittfilmer, som sitter så dypt inni meg, så det gjør vondt å tenke på den, det var så trist. Vin Diesel sin karakter. Ja, stemmer det. Mm. Derfor fikk han litt rollen, altså. Ja, ja, ja. Nei, men han er tydeligvis en større del av traileren, hvertfall. Mm. Så
vet ikke, men jeg har også lest at flere, eller i kommentarfeltet på Reddit egentlig, var litt skeptisk til at, var så redd for at Steven Spielberg skulle rote det til, for det er jo Steven Spielberg som gjør dette. Ja. Det er nok også eneste grunnen til at de har fått lov til å bruke alle disse, gudene vet hvor mange karakterer fra forskjellige eiere. Ja. Så, jeg vet ikke, det, enten så blir det sikkert jævlig fett, eller så blir det bare kaos. Ja. Så jeg er litt spent. Yeah. Men jeg tror jeg så på teaser-trailer, og da, jeg synes i hvert fall det så veldig sånn 80-tals ut, men jeg kan tenne etter feil. Jeg skjønner ikke hva du mener med 80-tallene egentlig. Ja, men... Jeg synes det så veldig 100 år frem i fremtiden. Ja, ja, det er satt i fremtiden, men det er mer, du har den fremdeles 80-tals-feelingen da. Det har ikke jeg plukket. Men jeg har mulighet til å ta feil, men... Jeg kan se om det står... For det skulle jo være litt sånn kaos og kaos steder å bo, og så inn i VR, og så type fancy light show, nattklubb-sak, og så car chases eller et eller annet. Og så races. Jeg kan si at til Ready Player One-boka, men jeg ser med en gang at en eller annen setning her, så står det et eller annet and researching details of the 1980s pop culture, mainly classic video games and movies. Men det må jo, enten så drar de jo videre fra boka og bare bruker samme tematikk, eller så, vet ikke, for jeg vil jo gjette på at det er det som kanskje frister mest for å få med mest mulig karakterer fra nyere tid, jeg vet ikke. Ja. I don't know. Det var mye tegneseriepopulære karakterer som ikke ble populære for resten av verden før de siste 10 årene. Ja, nok. Ikke alle superhelter. Nei, men det er de tingene jeg klarte å plukke med meg. Jeg så bare sjekket på forsiden på movies her nå, og jeg har sett det i avisene nå de siste dagene, men Utøya-filmen kom jo nå i går, eller? Ja, så... Er ikke det en Netflix-film? Nei, de skal lage en serie, de, eller? Hvordan var det? Hæ? Nei, det er Erik Poppe har laget en film som ble vist på en sånn der Berlin filmfestival. Ja, for Netflix har de begynte å spille inn i fjor sommer, tror jeg. Og det ble også noe bråk om at de hadde spilt i Oslo et par dager lenger enn det de hadde lov til, og så begynte folk å lure hvorfor det var på politiet, og så var det litt kaos ut da. Men jeg tror Netflix enten har film eller serie også basert på hendelsen. Ja. Har du hørt noe særlig om den filmen her, eller? Den skal vist være ganske realistisk. Oh, fuck sake. Jeg skal bare klare å se det grann der, ja. Overskriften er liksom Utøya Massacre reenactment stunts Berlin audience. Ah, Jesus Christ. Jeg tror VG gang 5, tror jeg. Holy! Det er mange av de som overlevde som har tydeligvis vært med å hjelpe til med filmen her. Uff, oh my. Ja. Men hun igjen, jeg bare leste sånne kjøpt quoter at det var jævlig viktig at den filmen her ble vist, for det liksom viser hvor jævlig høyere ekstremisme kan være. Ja, det var det jeg, for det var det første jeg så, tenkte når jeg så overskriften. Har du tenkt å se den? Ja. Jeg vet ikke, jeg synes det høres så grusomt ut. Det er jo en viktig... Noe greit å få med seg. Ja. Jeg vet ikke om jeg har lyst til det. Tja, du levde gjennom det en gang, så... Vil nok? Jeg har ikke vært det. Nei, jeg mener sånn at hele Norge var jo faen meg stille akkurat den dagen. Nei, jeg tror ikke det er noe jeg har lyst til å se nå, altså. Nei, jeg er litt mer, liksom sånn... Ja, da er det litt mye. Jeg føler, altså, jeg vet ikke hvor mange timer jeg har sittet og lest intervjuer med folk som var der. Og leste, VG hadde jo noen sinnssyke minutt for minutt artikler. Jeg føler at, jeg vet ikke, jeg har lyst til å se en filmatisering av dette her på noen år. Jeg leste en AMA på Reddit av en av de overlevende som bare la ut at «Øy, det er meg. Bare kjør AMA». Og det var så merkelig å lese kommentarene til da, verden da, som bare stiller spørsmål.
For det var jo så mange som ikke hadde fått med seg en skit. Og det er jo så urealistisk når du er liksom nordmann, det sitter og leser igjen her, så bare, hva er det som skjedde da? Hva faen? Norge er ikke stort. Det var en merkelig game, men han var jævlig flink. Herregud, han satt oppe hele natta og svarte på spørsmål. Det var litt sen, altså. Ja. Nei, jeg har ikke sett noe. Ikke noe veldig interessant på hva skjer her. Hva? Nei. Skal vi gå til som TV-shows? TV-series. Hva har du sett, Dager? Jeg har sett alt av Ray Donovan. Boom, hey! Shakalaka. Hva synes du om slutt, da? To faen mange til, ass. Så er det tre siste episoden ganske på rappen. Ja. At unka er syke nå. Jep. Men faen er bra, ass. Mm-hmm. Det er bra. Og klart å rappe det opp på en bra måte, ass. Nei, jo. Jeg synes Terry var så jævlig god den sesongen der, ass. Ja. Ja, bra. Han bare prøvde å få, liksom, få Ray til å skjønne hva faen som skjedde, liksom. Men, ja, ja, bra. Og fikk jo satt Mikken i fengsel, da. Men neste sesong nå, så kan jeg ikke skjønne annet enn at de bytter lokasjon til New York. Hvor det kommer en ny sesong? Nei, men jeg vil jo, det, jeg synes alt pekte den veien. Du vil at det skal komme en ny sesong, var det så? Å nei, det kommer en ny sesong, ja. Det kommer en ny sesong. Ja, nå var det jeg spurte om kommer en ny sesong. Jeg trodde du sa, har det kommet? Nei, det vet jeg. Nei, det kommer en ny sesong, ja. Jeg håper bare liksom det skulle slutte nå, det hadde vært perfekt. Det var dritkult. Nei, det er annonsert en ny, og så... Ja, ok. Jeg vil gjette på at de nå flytter til New York, altså. For det skjedde jo noe i fjor, som er grunnen til at den sesongen her var så jævlig bra og annerledes. Ja. Som er at writerne fikk lov til å leke seg litt mer. Ja. Så, men jeg er også redd for at hvis de flytter til New York, som jeg synes alt leder opp mot, så er jeg redd for at det blir, ikke jeg, for annerledes. Ja, for du har jo en helt ny setting, men hva faen skal han jobbe som da? Som, ja, hva skal han drive med da? Kan vel gjøre samme greie der. Ja, men da har vi liksom ikke den store Hollywood på en måte klientellen hans da. Det blir noen andre. Det er en del kjent folk i New York også, gitt. Jeg tror det er muligheter overalt. Da blir det kjente YouTuberer som Casey Neistat eller sånt. Mm-hmm. Hva kan vi gjøre for? Men ja, han drar sikkert etter Bridget da. Prøve å få henne tilbake, eller noe sånt. Bare sånn kjapt spørsmål. Er det noen av dere som har fått med dere at det har vært BAFTA Awards? At det har vært? BAFTA Awards? BAFTA, ja. Ja, BAFTA, ja. Whatever. Nei, jeg følger ikke med på noe, så. Nei, jeg bare så på noe. Hva er BAFTA? Er det skuespillere? Det er British, er det ikke det? Ja, men altså det skjønner Outstanding British Film. Da vant Three Billboards. Ja, det er det British? What? Jeg skjønner ikke opplegget selv. Jeg har sett det er British Academy liksom. For alle, eller verdensfilmer. Ja, British Academy og Film and Television. Det står liksom. Outstanding British Film. Men det er vel en person da, som er britisk inn i den der, og så bare, sure. Nei, så stupid, da blir det Darkest Hour inn i, hva faen. Eller Paddington 2, mener jeg. Men bare sånn kjapt tilbake til Ray Donovan. Ja, sorry, ja. Det står her at nye sesongen blir 12 episoder, og skal bli filmet i New York. Ok, da kommer det 2018. Da var den spenningen du i hvert fall. Da får vi se hvordan det blir, da. Ja. Ble litt skeptisk. Mm. Ja, fordi hva gjør, kommer... Ja. Med for så. Ja, etter at de sa da Bunchy og Daryl og Mick, da. Eller drar med seg de to som ikke er i fengsel og drar med seg. Skal Mick kan fint være ute av serien, altså. Jeg tåler han ikke mye. Nei, det er sånn hver stund, så er det på en måte samme om og om igjen. Og så liksom ble
klimakset var første sesong, og så etter det så har liksom bare, han bare vært der mer og mer. Ja. Jeg har ikke likt den første sesongen. Nei, jeg hatet den. Ja, det er jo det, hele meningen også. Ja, ja, jeg vet. Ja, fader. Ja, ja. Ukers and cook. Yep. Ja. Nei, det blir sikkert bra. Once you go black. My ass. Har du sett noe med, Togge? Jo, vi så jo en del av Sugar Point 7, så jeg har sett alt av det nå. Yes, boy. Ja, vi så ferdig på lørdag. Yep. Oh. Fuckings magisk. Det var gøy å se mye gammelt, altså. Ja, det var det som var artig, var dere fem deres, dere lo jo som faen. Ja. Det er nesten, var nesten morsomt å se det en gang til, fordi at da slapp jeg liksom følge med på å få med liksom den, de røde trådene. Det var bare å nyte før jeg visste hva som kom. Ja. Så i går, var det jo... Ja, da, jeg bestilte meg 7.7 t-skjorte. Nei, nice. Og ding, boy. Ja, bra. Jeg hadde lyst til å gjøre det lenge, men jeg tenkte at jeg må se meg opp da, så kan jeg gjøre det. Er det på Rooster Teeth Story, eller? Ja. Nice. Det kostet sånn 300 kroner med frakt, sier jeg, ish. Ja. Så det er jo ikke galt. Så nå... Prøv å catch up på podcasten deres. Ja. Det er egentlig det jeg sitter og sier. Jo, jeg har blitt sånn noe i sted. Traveled Man. Hey, den er julespesialen. Den var i Hong Kong med John Hamm. John Hamm var det, ja. Åh, John Hamm! Yep. Det er sånn julespesial som varer jo 40 minutter, altså. Nice. John Hamm er faen morsom, altså. Han var jævlig mora. Han var dritter. Overraskende hvor... De andre har vært liksom helt ok, men han her hadde, han har jo så mye personlighet da, og humor, snakker for seg og morsomt. Det er så bra at det kommer fram, fordi at han begynte å bli så gæren i Mad Men, fordi at han spilte en så seriøs og dyp rolle. Mm. Og så fort han var ferdig, så bare, han har spilt i så mye dritt og så mye weirde komediegreier, og hatt sånne weirde roller opp igjennom, bare for å liksom vise helt andre sider av seg selv. Nice. Han er en veldig sprelsk, yngre fyr enn han ser ut så. Åja, det tror jeg på. Nei, det var en artig episode, ass. Mari ble på dab når Richard fikk fotmassasje. Haha, det var så sykt bra. Så sykt bra. Han er så sosialig awkward, ass. Å, fy faen. Bra, han ser kjendis på tur, da. Ja. Det er jo ikke det jeg har sett. Ja, jeg har sett en dritt annet. Jeg har glemt bort... Jo, da, jo, sant det. Vi så jo sammen. Gjorde du det? Grand Tour. Hey. Ja, ja, ja. vet du hva det verste er? Jeg har skrevet ned at jeg har sett det, ja. Vet du hva jeg har skrevet, eller? Ja. Top Gear. Det tenkte jeg ikke på, ja. Nice. På, dette. Fan, det verste var at når du sa det, så tenkte jeg... Ja, ja vel, og så bare... Åja, Top Gear, ja. Herregud. Det er vel motpoler, herregud. Jeg tenker bare Top Gear, bare, hæ? Hva? Grand Tour. Ja. Nei. Og det var jo special siste episode. Hva er det siste episode? Det var siste episode, ja. For oss så var det, du var bare... Ja. Du henger jo langt bak, Torke. Ja, men jeg tenker på i sesongen. Ja, ja. Ja, de sa det. Men hvor på kalenderen min står det to episoder til? Hæ, gjør det? Ja, men de sa det jo. Eller jeg ikke skjønner, for jeg også mente det, og så så jeg ikke kalenderen. Ja, det står jo to til hos meg, ja. Ja. Eller er det den som er fucka? Ja, det kan det være. Det står ikke hva de heter da, det står bare episode 12 og episode 13. Ja, fordi de sa vel det i starten av episoden at in the season finale, we're gonna need the whole program. Ja, ja. Ja, det var det jeg mente også, men så jeg inne på her, for jeg skal huke nå, så bare det er to episode til, men faen. Nei, det var sikkert bare misbetønt. Ja. Hvem land var det med, da? Var det i... Angola? Nei, Mosambik. Mosambik, ja. Det er gøy. Fan, hva artig episode. Feed the world. Feed the world. Vet du hva? Jeg ble så overrasket over hvor moro... Altså, det ble liksom aldri nok med å se James May bremse. Ja, eller... Hermen Tryne. Fy faen. Nå har jeg skrapp av, altså. Herregud. Kan vi se på... I Wikipedia så står det at det skal være 11 episoder. Ja, det var 11. Ja. Skal jeg
request update for folk her, så kan de fjerne de episoder. Ja, men så ville det være to episoder mer i første sesong. Ja. Det var to for mange. Mm. Nei, det var en morsom episode, altså. Ja, den var hilarious. Ja, ja. Og så jævlig på kanten hele tiden, sånn at jeg, kan de si det her? Og James May virket oppriktig sinnet av hele episoden. Han var sånn, da. Jeg tror han hatet det der. Det var varmt, og han svettet, og nei, fy faen. Det var bare dritt. Han avkjørte seg mye, da. Ja, han gjorde det. Jeg gjorde det, ja. Jeg tror du bare føler deg verre av å få det der lunkne fiskesjøvannet og fake sjøvannet over deg hele tiden. Åh. Så grusomt ut. Ja, fy faen. Ja, det var gøy, altså. Da tror jeg ikke jeg kommer på mer jeg har sett. Ja. Da tar jeg meg her før jeg tar deg, Henrik. Men det er fordi at du snakket så lenge om filmer, så kan du få rappe opp på serien etterpå. Jeg kjører meg ned fortsatt. Nice. Jeg så fordi at forrige uke så begynte sesong 7 av Homeland. Ja, oi. Har du sett noe av Homeland, Henrik? Jeg har sett 6 sesonger. Ok, så skal du se den da? Nei. Du gjør det nå? Nei, okay, fuck det. Jeg er så dritlig av Carrie. Så... ja, det er Carrie Show. Jeg skjønner ikke det. Det er Carrie Show. Altså, tredje første sesongene med han er som jeg ikke husker hva heter. Ja. Det var faen bra, også etterpå, sånn at siste tvang jeg var gjennom, liksom. Men da må dere ikke ha vært noen fan av OI-3 første sesongen heller, eller? Jo, bare hos deg selv hele veien. Jeg likte samspillet mellom ho og Brody, og så etterpå så ble hun bare litt for gæren. Ja, ja. Så det Men det var på en måte hele plottet med han, da, det som gjorde det spennende, da han... Ja. Ja. Det skal jo sies det at sesongene med han er uten tvil noe av det mest spennende jeg har sett på TV. Men det som skjedde... Ja, sorry. De to første... De to første sesongene etter Brody, så kjente jeg at det var veldig vanskelig. For det visste at... Eller, jeg fikk litt følelsen at de ikke visste helt hvor de skulle dra serien. Men i sesong 5, som var Tyskland-sesongen, ja. Som var, da skjønte jeg liksom at nå tror jeg de prøver å vri mot nåtidens problemstillinger, så det kan være litt politisk relevant. Ja. For på den tiden så var det jo så jævlig mye angrep i Europa, ja. Så da kjørte de på det, og forrige sesong så begynte de med amerikansk politikk som den så jeg ikke. Nei. Og de fortsetter her nå med denne amerikansk politikk-tematikken, og det er så utrolig gøy. Det er, se for deg en karakter som Trump, for det er det alt jeg har siktet til. Bare at det er en dame, og så er hun 100 ganger mer paranoid og maktsjuk. Så det, vet ikke, jeg synes det er så, det er helt ubegriplig spennende, fordi at jeg lurer så fælt på om det liksom hadde skjedd. Det er som den serien som jeg ikke har sett som går på Netflix, som heter Dedicated Survivor, som handler om at de 15 personene over presidenten, eller under presidenten, dør, og så er det den 16. personen eller et eller annet sånt som må bli president. Og her også, hva skjer når presidenten i USA oppfører seg som en diktator? Hva gjør landet da? Ja. Det er på en måte litt sånn der det virker som den, eller både forrige sesong og den sesongen er, at det er sånn det går mot. Ja. Jeg synes det er så utrolig, jeg er så nysgjerrig på hva de kan gjøre, og så synes jeg jeg vet ikke, at serien har endret seg så veldig, og det er, hun er ikke så crazy lenger, fordi at etter å ha sett henne, spesielt etter Tyskland-sesongen, for der var jo, der virket hun totalt crazy. Ja. Og med når Franny var så ung, det var en stressende sesong, og så følte jeg at hun, når hun klarte å løse det, så følte jeg at selv om hun aldri klarer å overbevise alle andre, så klarte hun å overbevise for seg selv at hun må følge magefølelsen.
Og nå i den nyeste sesongen så står hun nesten helt alene med det gamle nettverket sitt. Og jeg har bare sett en episode da, men jeg synes det er uhyre spennende, altså. Så ny episode kommer i dag, så jeg gleder meg som faen til å se. Jeg prøvde å se den før vi startet innspillingen, men det rakk ikke. I got them, ass. Jeg sjekket siste jeg så over Tyskland, så jeg har ikke sett den der med i USA. Men har du sett like mye som meg da? Ja. Ja. Ja, det var det jeg hadde lyst til å si. Tror jeg, ja. Ja. Så jeg jo Grand Tour. Ja, jeg så ferdig The Americans. Jeg hadde to episoder igjen. Oh, av alt? Alt, ja. Hey, good boy. Så jeg begynte vel i august. Nå ble jeg ferdig. Jeg tror jeg og du brukte like lang tid på å gå gjennom bare vår serietag. Ja, hvor mange sesonger var det i? Var det fem eller? Altså, dere brukte like lang tid. Ja. Dere brukte like lang tid på The Americans og Ray Donovan. Jeg brukte en måned på her. Jeg hadde mye, så mye annet da. Ja, men det var nice. Og nå, Jesus Christ, ass. Det går jo fryktelig slow i alle sesongene, men det er jo hele poenget. Jeg ser det på, ass. Det er så bra. Men det skjer noe med en karakter på slutten, en litt yngre kvinnelig karakter som bare tar 180 grader bare sånn bratt. Yes. Så jeg er jævlig spent, og så så det ut som at jeg kunne skjønne litt hvorfor de kunne avslutte neste sesong, og så bare, nope, kan ikke det, nei. Det ser ikke sånn ut. Så nå skjønner jeg ikke hvordan de kan rappe på en sesong, det må jo bli en heidundrende spennende story, og så bare avslutte på en annen måte. Ja. Så, ja, det er nice. Og så var det gøy å få et lite innblikk i en annen karakter som ble borte tidligere, som jeg trodde jeg ikke skulle se igjen. Og så fikk jeg se henne et annet sted. Var det hun litt yngre? Nei, ikke så mye yngre. Nei. Men jo, jeg fikk jo se henne igjen også. Men jeg tenker på henne som måtte flykte. Ja. Ja, sant det. Og så synes jeg det var så fin avslutning på ho i sesongen. Da ble jeg rørt. Jeg ble kjemperørt. Det var nice. Har du tenkt å se det, tenker du? Lista til Stakel er en mil lang. Ja, jeg kan ikke si ja. Jeg har lyst selvfølgelig, men jeg har så mye annet. For jeg merker at vi bare unngår spoilers deluxe her. Så. Ja da, men når jeg kommer til å se det i 2025, kanskje. Ja. Tenk så mange nye serier som har kommet da, som velger seg på. Hele høst, jeg har ikke startet på en ny serie, eller tatt opp det jeg allerede henger etter på fra før. Eller, ja. Oi. Nei, henger det så langt etter. Og så så jeg 2-3 episoder av en ny serie. Ok. Som også er en Netflix-serie. Som også var nominert til noen priser, ja. Som er Glow. Ja. Er det female wrestling-greier, da? Yes. Ja. Og jeg hadde ikke peiling på hva jeg gikk til, men det så morsom ut, og så er den ikke sånn superlang. Jeg liker å ha en sånn kortere serie jeg kan snike inn en episode på. Ja. Og fy faen, noe funny, ass. Det var noe helt annet enn det jeg trodde det var. Ja. Det er ikke så mye female wrestling enda, for å si det sånn. Det er nesten litt sånn The Room-aktig story med en som bare har en drøm om et eller annet. Altså. Nei, det er weird, altså. Det er jævlig morsomt. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg skjønner ikke helt. Jeg kan huske liksom bildene jeg har sett fra serien, så ser jeg bare sånn skikkelig high production wrestling match. Og så begynner det også bare, nei, dette er jo noe helt annet. Så du vet ikke hvor lang tid du bruker seg opp til å bygge seg opp til det, men jeg synes det er jævlig funny. Så helt all right. Er det noen kjente folk der? Ja, det er hun og Alison Brie. Er det noe til? Ja, ok. Hun er jo kona til Dave Franco. Ja. Nei, ja, sant det. Og så er det en dame til som jeg ikke visste hvem er, men hun er så utrolig flott.
Jeg husker ikke hva heter. Jeg var tydeligvis spilt i Nurse Jackie heter den serien. Jeg har aldri sett den. Nei, jeg hørte den bare. Det er der hun var kjent fra tydeligvis. For den navn topless scene. Ellers så var det, jeg tror det er hun som spiller morra i nabofamilien i The Leftovers, takker, i sesong 2. Hun som spiller kona der. Jeg lurer på om det er hun som, jeg er litt husky. Jeg tror det. Jeg er inne på serien her nå, men og så er det mannlig hovedrollen, som er liksom han som har hele production igjen her. Han kjenner har jeg fra flere sånne små Netflix mer serier, og så er han en stand-up komiker, men jeg har aldri sett noe stand-up på han. Og så i går, som egentlig kom forrige her, som jeg ikke rakk å se, så glemte jeg det bort i løpet av uka, som er den nye episoden til My Next Guest, som er David Letterman sitt talkshow på Netflix. Han kommer med en episode hver måned. Så forrige måned så kom jo Barack Obama, og denne gangen var det George Clooney. Jeg vet ikke hva det er, men det er så, jeg har jo ikke noen forhold til David Letterman, men jeg vet jo at han har vært på, hatt et talkshow sitt i en årrekke, type 70-tall eller noe sånt, frem til for 3 år siden eller noe sånt, 4 år siden. Så jeg vet jo at han er en legende, og jeg ser det så godt, både når han kommer på scenen i dette talkshowet, også, fordi altså, de drar også ut et sted, og han får så respekt, uansett hvor han er. Det er så weird å se. Så forrige episode var veldig spesiell, når det var Barack Obama og han sammen, for det var så mye respekt at jeg satt og, til og med ikke amerikaner, så skjønner jeg at dette er to store personligheter. Men jeg fikk vite masse om George Clooney, som jeg synes var kjempeinteressant, hva slags bakgrunn han hadde, som er ganske spesiell. Han hadde blant annet Balls Palsy, heter sykdommen, som er at halve ansiktet ditt er lamma. Han hadde det gjennom nesten hele high school. Oi. Som er weird. Og så var det mye om eller en bit om hvordan han møtte kona si, for han var jo Hollywoods ungkar i alle år. Og hvor big deal hun er da. Ja, for hun er noe sånn, hva er hun for en her? Hun er basically en human rights fighter, activist. Men hun er jo, sitter jo fan meg som advokat i de UN eller et eller annet. Men nei, jeg synes det er kjempegøy, og så er det er en time en gang i måneden. Jeg ser jo ikke på noen talkshow, så nei, jeg synes det er gøy, altså. Det er interessant, veldig interessant. Det er veldig dype samtaler, naturlig nok. Jeg tror ikke du kan si at det er mer sånn talk, det er mer sånn intervjuer, sånn dype intervjuer, kanskje. Ja, for hele poenget med talkshow er bare litt sånn bullshit talk, og så er det promotering. Jep, det er den der promoteringen som er viktigst i talkshows, at hva er det de har. Her er det skal, null promotering. Jep, det er litt det er mer. Det er egentlig sånn, kall det en deep dive da. Dybde intervjuer. Ja. Er det vel Portrettintervju heter det kanskje da? Nei. Okay. Fordi at Barack Obama var det ikke noe særlig, det var litt bakgrunn og sånn, ellers så var det, eller de satt egentlig og sammenlignet hverandre på dette her med å ha gått ut av jobben sin, og hva de har gjort for noe, og hvordan de finner ut av hva faen gjør nå, liksom. Det var en veldig annerledes episode, det kontra denne. Dette var mer et portrettintervju enn Barack Obama sitt. Ok, ja. Men, Noe i den stilen, da. Ja. Ja. Det var det jeg har sett. Ja. Hva skjer med skamma, Erik? Ja. Stemmer, faen. Jeg har jævlig lyst til å se det. Det er, ligger på lista det. Men jeg bare, jeg vet ikke, jeg har jo ikke sett så mye av det gamle ræle jeg har i historikken min, eller. Jeg bare prøver å ha litt fokus på å se litt om ting jeg vet ikke, jeg har veldig lyst til. Hvor langt kom du da? Jeg har sett hele sesongen igjen. Ok, ja. Og så ga jeg meg liksom der, og så men det er jo sesong 2 utover, så det blir bra. Så det er virkelig. Ja, det ligger på lista. Jeg må bare få det inn en eller annen gang. Det blir jo bare å rushe gjennom, det er ikke lange greier. Nei, herregud. Men det blir lengre nå, det gjør det.
Første ja, jeg, jeg, jeg så det, jeg husker når Torkel drev, eller når hele verden prøvde å overtale meg til å se serien, så så jeg at det, det startet på 10 minutter eller noe, så ender det opp på nesten en time etter hvert. Ja, ja, så det er helt snodig hvordan denne episoden er delt opp. Ja. Men ja, ok, men do it. Åh, så gud. Gjelder deg og Bjørnar? Ja, absolutt. Selv. Jau. Skal vi se. Vi har jo sagt Grand Tour og SP7. Jeboi. Jeg er jo ferdig med podcast og alt mulig. Som vanlig så binge jo jeg Deluxe, så jeg var jo ferdig for en uke siden. Gøy bra, altså, herregud. Det er så morsomt. Og så var det sesongavslutning for et par uker siden på The Good Place. Den Kristen Bell-serien som jeg har følt med på. Ja. Jeg ser den her ligger på Netflix da. Eller jeg tror den har vært der en stund. Det er sånn du kan se i bakgrunnen, altså. Det er ikke viktig å få med seg, men det er bare gøy å ha det i bakgrunnen. Det er godt å ha en dårlig serie. Ja, en dårlig bra serie. Ja. Mm-hmm. Så det var en grei sesongavslutning, det var helt ok. Og så, jeg vet, ja, det har jeg nevnt det vel kanskje forrige gang, eller så har jeg nevnt det for dere før også. Jo, jeg sendte vel inn en tweet med The Magicians. Ja, den ligger, den ligger faktisk i episode calendar for meg også. Ja, som er bare å drite i alle andre serier og se på den, for den er så jævlig bra. Du trenger jo egentlig ikke si noe mer enn det du sa i titen, som var Harry Potter for voksne. Det er det, altså. Det er helt flott. Det er, sånn, det er Harry Potter med Game of Thrones. Det er så kult. Det er blodig, det har, liksom, det har sex, det har politikk, det har liksom alt mulig rart. Det er så jævlig bra. Og det er liksom ikke sånn der... CGI-effektene er ikke sånn overdrevet. Det er ikke sånne der flammekuler som bare eksploderer. Det er sånn der... små ting sånn, litt sånn der små magi liksom mm-hmm. Så, ja, mesteparten av Harry Potter da. Ja, som passer så jæklig bra. Det er så bra. Og det som er liksom mest heavy i den serien er forholdet mellom karakterene. Det er liksom det de bygger på, og hvordan de går overens. Åh, den er så bra. Åh, så kul. Men det er veldig, ja, det var egentlig det så jeg har sett av serier, faktisk. Det er, så det er ikke så mye. Det er jo. Det er ikke så mye serier som går nå. Men jeg lastet akkurat... Jeg mener, jeg kjøpte akkurat den serien på, ikke? Ja. Altered Carbon? Nei. Jeg fikk tips av en på jobben. Nanny Heist. Roar? Ja, Roar, ja. Roar er på, vet du. Han vet alle seriene. Oh, ja. Nei, det er bare meg og Michael som preker om serier på jobben. Så han sendte meg spørsmål om jeg hadde sett Money Heist, eller La Casa de Papel. What the fuck? Det er en spansk serie, tror jeg, så jeg vet, jeg skjønte det. Jeg så bare traileren og bare, ja, den skal jeg. Når jeg hører spansk eller italien, så tenker jeg såpe med en gang. Nei, det her er, det har vært brutale greier. Så det er noe tydeligvis noe sånn der heist-greier, men det er en serie. Og to sesonger er ute. Hæ, det ser ut som House of Cards på... Mm. Så den kom tydeligvis i fjor, men sesong 2 har det kommet... Hvor mange episoder har jeg? 6 episoder tydeligvis. Jeg vet ikke om det går nå. Gud, den er tydeligvis... Netflix har plukket den opp for å kunne vise den internasjonalt, som premierte på Netflix. Kult. Nei, så den skal jeg se. Det blir spennende, så jævlig brutalt ut. Jeg ser bare titelbildet på, ja, på Wikipedia. Det bare det så ut som type House of Cards type opplegg på det. Mm. Det var bildet da. Ja. Ha. Ellers har jeg ikke sett noe i det siste i hvert fall. Jeg har vært dårlig og har vært opptatt og så videre, så jeg har liksom ikke fått så mye tid. Jeg har plukket opp en serienyhet, det som jeg synes var kjempe weird, men også muligens jævlig kult. Ok. Og det er at det er et selskap som heter DNEG, og de driver med
VFX, altså type digitale special effects. Og det selskapet har laget VFX til filmer som Blade Runner 2049, Ex Machina, Interstellar og Inception. Det teamet har nå joinet nye produksjoner til Doctor Who. For Doctor Who har tydeligvis byttet ut hele staben, nærmest til og med han Steven Moffat, som har skrevet nesten hele gjerne. Så det høres jo for meg veldig huge ut, for at Doctor Who har jo mulighetene til å ha en CGI ut av noen verden med de mulighetene som er der. For det kan jo alle, det kan alt skje. True. Så jeg vet ikke, det hadde vært, jeg vet ikke, det blir interessant å se. Du får bare gå og pisse hvis du vil, Henrik. Eller må du pisse opp, Henrik? Nei, jeg kan holde meg. Jeg har vært veldig nice å slippe å dele opp denne episoden her, kjenner jeg. Og måtte gå inn og få den og sette sammen etterpå. Ja, vi kan holde... Hold samtalen gående. Holde skutt av vi. Ja. Har du plukket opp noen andre nyheter, eller, Torge? Nei. La oss sjekke Reddit kjapt. Til... Skjønner du det? Det er så mye så... nei... Det er ikke noe særlig, ja. Det er ikke så... Det er akkurat det du sa at Dr. Who Composer Exit Show. Så det er tydeligvis også han som har laget musikk nå. Hva? Jeg gir ikke sitte og hørte på her. Gaming Talker. Vent da, Harvey Weinstein documentary receives release date, ok. Skal lage en dokumentar om Harvey Weinstein. Don't care. Don't fucking care, ass. Nei. Yes, gaming. Egg Inc. Hvordan ligger du an? Jeg er på neste egg etter det jeg hadde klart en milliard på, og så... Yes, det er ikke Egginga. Egginga er eneste jeg har spilt denne uka her. Oi! Eller, ja, vet du, jeg var hos Henrik, så jeg spilte litt rann Rime. Ja. Som Henrik kan sikkert snakke litt mer om. Jeg spilte bare... Jeg liker at du har hatt en uke uten samboer, og dette er den uka du har gjort minst. Ja, men... det var That's bare... weird. Ja, men mandagen, da var det podcast. Tirsdagen, da sa Ray Donovan. Onsdagen... Altså, nei, onsdagen var også denne byen, sånn at jeg bare kjøpte noe greier til meg bit. Og så Ray Donovan. Torsdagen var det kamp, storkamp, mellom... som du hadde glemt før han kom? Ja, Østersund-Arsland-kampen, men jeg måtte se den. Og det var egentlig hele uka mi, som jeg hadde sånn... tid til å se ting på, eller spille ting på. Så i helgen, det var jo andre ting å gjøre. Ja, tror jeg. Det er YouTube. Jupp. Men fortell om den andre greia du har gjemme, da. Ryan? Ja. PS Plus for februar. Ja, det var helt veldig. Det var aller nyst. Det er for februar? Ja, aller nyst. Det er det og sånn, NAC, som kommer til PS4. Og med dobbeltsjekke at jeg er lastet ned. Eller ikke lastet ned, men lagt til. Plukket opp, hvertfall. Ja. Så det var sånne der pøsselspill med å løse noe sånne pøssels, egentlig. Basically det. Minner litt om Journey. På en måte. Litt sånn der pianostemning i bakgrunnen og det samme. Ja. Sånn koselig. Ja. Men du hadde jo spilt Witness. Er det litt mer der, eller? Altså, det er sånn... Nei, Witness er jo helt lattelig vanskelig. Så det er sånn der barneversjon av Witness, på en måte. Ja, for det er ikke så mye puzzles i Journey. Nei, det er det ikke. Her er mer sånn... Men det er sånn, det er mer sånn stemninga i Journey. Balansert med litt sånne lette puzzles fra Witness, på en måte. Det er bare sånn superlette puzzles. Jeg satt ikke fast, liksom. Stemninga i Journey var...
legendarisk. For det er sånn lange go, sånn lange moments, du bare går fremover og liksom tar inn landskap og sånt. Mm. Nice. Og så var det sånn der, du flytter på litt objects for å aligne dem med noen ting, for å åpne nye dører, og veldig sånn der, gjøre noen mechanics for å progresse. Ja. Men, det var, men du spilte jo mye mer enn meg, Henrik. Ja, jeg kommer tilbake til det. Ja, det var egentlig det jeg spilte. Ja. Jeg spilte på en halvtime og så på deg og litt. Mm. Da kan jeg skyte en del lille jagemme da, som er ja. Grim Fandango. Hei! Jeg brukte kun guide når jeg ga helt opp. Så, jeg vet ikke, jeg følte jeg satt i hvert fall 2 timer, hvis ikke enda litt lenger. Fordi at jeg følte at når jeg ga opp til slutt og sjekket guiden, så skjønte jeg egentlig hvor lite som gjøres på hvert sted. Ja. Det er bare å finne ut av hva faen du skal gjøre for noe. Mm-hmm. Så jeg er ferdig med year one. Oi, det var lenger meg da. Ja. Hva er det siste du gjorde da? Siste jeg gjør er... jeg skal inn i en sånn gate der det er noen rotter som jeg brenner. Ja, da er du nesten ferdig med Year One. Ja, ok. Det er helt på slutten av den skoggreia. Ja, jeg har ikke kommet noe forbi dem nå. Da er du faktisk, når du er ferdig med den, så er det en bitteliten greie til, og så er du ferdig. Mm. Med Year One, da. Og så er det tydeligvis 4 år. Åh, fuck. Jeg sa det var langt. Jesus Christ, ass. Så... jeg vet ikke, jeg føler at hvis man bruker guide, så kan du spille gjennom spillet på halvtime. Ja. Men hvis du skal prøve å finne til det, så bruker du dritlang tid, ass. Ja. Nei, jeg synes det er så bra story. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg synes det er så gøy. Jeg tror det er dialekta som gjør det best. Ja, det er dritbra. Jeg synes det er så jævlig gøy. Mm. Men gameplayen, nå spiller jeg på den der tank-control-greia, som er litt grusom. Tror du skal gi en trophy? Nei, jeg får platinum, da. Kommer du til å få platinum, da? Ja, for det er liksom den som du må ha gjennom hele spillet. Alt andre kan du bare chapter skippe til. Ja, ok. Men jeg husker jeg leste det. Så det er egentlig kun den ene, den der jeg må spille på den ene controller-typen. Ja. Som er litt som en gull trophy, og så var det, alt annet var veldig enkelt. Ja. Nei, jeg synes det, jeg skjønner ikke hvorfor jeg ventet så lenge. For det var, jeg husker hvor gøy det var når jeg startet det opp. Mm. Hele settingen, jeg kan ikke skjønne at det er så gammelt. Jeg synes det virker så gjennomført. Det virker nyere enn det det er, faktisk. Ja, det synes jeg. Helt snodig, ja. Fordi at hvis jeg hadde spilt dette her i barndommen, så hadde jeg ikke, sånn som dere gjorde, så hadde jeg ikke skjønt en damn shit. Nei, jeg kom ikke forbi først. Vi kom oss til taket, det var det eneste. Ikke på taket, men bare den der kom på taket. Ja, det gjorde det. Kom du helt opp på taket, eller opp på ledgen? På ledgen, husker jeg. Jeg vil tvile på at du kom helt opp til taket, for det brukte jeg lang tid på, altså. Sorry. Ja, Legend. Ja, det er det jeg mente. Får opp til vinduet. Ja. Jeg brukte så lang tid på å finne ut av hvordan jeg skulle komme til den jævla stigen, for jeg skjønte at jeg hadde det korte tauet hang på andre siden av kanten. Yes, så det er det jeg har gamet, egentlig. Ja. Ok. Skal vi se. Fyra opp begge PS Plus-spillene, så jeg har spilt litt Knack. Jeg spilte gjennom tutorial-leveren. Har du spilt før? Jeg har rundet Knack. Jeg anmeldte det når jeg satt i Tromsø, faktisk. Så, hvorfor spillet det igjen? Fordi jeg hadde lyst til å se om det lever opp til det jeg... husker. For alle hater Knack. Jeg skjønner ikke det, ja. Nei, for jeg likte det faktisk. Jeg likte det veldig godt. Det er vanskelig, og det minner meg om Crash Bandicoot.
Ja, det er akkurat det jeg tenkte. Mine er som ja. Crash Bandicoot og Ratchet & Clank-aktig. Ja. Ja, ja. Veldig likt. Veldig den der Crash 1 og 2 difficulty, spesielt 1 er det egentlig. At det er litt vanskelig. Men altså, du har jo tre difficulty settings. Du kan sette ned på stupid, retarded beginner, hvis du vil. Men jeg kjører jo normal i det minste. Men du kan jo spille på hard, men jeg er faen meg hard. Det er et par steder jeg husker jeg sleit så jævlig at jeg ble så sinnet. Jeg tror faktisk ikke jeg ble frustrert med spillet her. Jeg blir jo easily frustrert med spillet, men jeg tror ikke det var noe spesielt med dette. Jeg satt litt fast, men det var bare sånn, ja, ja, så det prøver jeg. Ja. Men jeg var så ferdig ja. Artstyle nå, hvordan det ser ut. Ja, ja, ja. Ja, det er veldig annerledes enn alt annet, egentlig. Det, er ikke, det minner meg jo ikke om noe spesielt spill. Det kan minne meg kanskje om en eller annen sånn der type animert serie eller et eller annet fra barndommen. Så er det så gøy med ordentlig sånne old school boss fights med stages. Ja, ja, ja. Det er dritt kult. Så jeg skjønner ikke hvorfor du får så mye hate. Det synes jeg er så rart, for jeg liker det veldig godt. Det er vel kanskje det at det var liksom første ny konsolspill, ja. Og så bare kunne du ikke gjort det bedre, liksom. Ja. Å, oh, nei, da har du ikke hørt ut til det. Lag jævla barnespill. Ja, det er dumt så godt, jeg vet ikke. Men jeg antar at de fleste bare spilte én level, og så... Å nei, det var to ganger, jeg gir opp. Så, det er et folk. Short Ja, men du, det var mye. Jeg devet i en time. Ja, du skal få det. Men det er en annen type spill. Jesus Christ. Men jeg synes det er fortsatt. Også det som var kult var at det er sånn ny mode. Så du har framerate mode eller graphics mode på en måte. Så du kan enten ha resolution, det er liksom frammer resolution, så du spiller med litt dårlig frame rate. Jeg tror det lokker vel til 30, kanskje. Men resolution blir, det ser jævlig pent ut. Eller du kan spille med 60 frames, men jeg testet resolution nå. Det ser dritt bra ut. Nice. Så du kan liksom bytte mellom det, så er det kult. Skal vi se hva er noe mer ting jeg skal si om det nå? Nei, det er gratis. Det er bare å prøve. Mm. Ja. Ja, jeg skal teste. Ja. Det er et spill jeg har liksom tenkt at det kommer til å komme på PS Plus. Ja, ja. Det var det jeg tenkte også. Og så helt sånn det var, kostet sånn 30 eller 50 kroner på komplett, og da kjøpte jeg det. Ja. Ja. Og så har vi jo vært inne på at det har kommet et annet PS Plus-spill som heter Rime. Og det er bare å laste ned, for det er faen meg helt amazing. Det er seriøst så bra. Jeg satt, jeg vet ikke hvor mange timer i sted, 2,5 eller, og rundet det. Og da hadde jeg allerede sittet i 2,5 på lørdag. Damn! Ja, ah, det er masse, det er litt lenge, ordentlig bra. Ja. Ble det 5-6 timer da? Ja, jeg tror det. For Journey er vel bare sånn... 2,5 timer noen totalt? Ja, ikke det engang, nesten. Det er kjapt. Men det, her, ja, fordi, det var det jeg trodde, at åja, jeg er ferdig med første stedet, var sånn, ah, da er jeg vel ferdig, så bare, ah, det er fem til, ja! Det var mye lenger enn det jeg trodde. Men det var bare positivt, egentlig. Og det, nest siste stedet var så kult. Det er ikke ofte, det er nesten aldri, jeg tror jeg har tatt 3 eller 4 screenshot jeg på PS4-en. Jeg tok faen meg screenshots nå, altså. For det så kult ut, og det var så stemning den neste siste leveren. Oh my god, det var ordentlig fett. Skikkelig sånn melankolsk og dystert. Og det har gjort så bra. Regneffektene i spillet der var helt amazing. Nice. Det ser utrolig bra ut. Jeg føler liksom at jeg tar mye screenshots, og så skal jeg ta til sammenligning en gang på harddisk plass, og bare sånn, wow, ok, jeg tar ikke dritt. Ja, nei, jeg er så gøy. Tar ingenting. Okay. Men det var litt kult, jeg måtte screenshotte en sånn status som satt der, det var så fet, altså. Men kort fortalt er det en liten kid som suser rundt i en litt sånn snodig verden, han bare våkner på en strand, og så, hei, så går du. Det som er kult er at du har karakteren din, du har ikke noe HUD, altså du har ingen sånn der life bar eller et eller annet sånn piss, alt er bare scenery. Hæ? Det er som Journey. Ja, så du har ingenting å forholde deg til, du får noen prompts innimellom, du får
trykk firkant her, da står det bare liksom firkant-knappen. Eller trekant-knappen hvis du har muligheten til det. Men ellers så er liksom hele skjermen er bare rein. Men det sånn som jeg elsker han spillet, altså. Det er kanskje feil å, eller ikke feil å sammenligne noe, men alle disse Journey og Flower og de type spillene der har jo ofte en ting sånn som i Journey hvor skjerfet ditt, eller hva faen det er for noe, blir lengre og lengre og lengre. Ja. Og i, jeg husker ikke navnet på disse spillene, men det er alltid et eller annet som blir lengre eller større eller vokser litt. Er det noe sånt nå, eller er det bare rein puzzle? Nei, det er ikke noe sånt nå, du får med. Nei, det er mer sånn storyen vokser. Ja. Det er vel det eneste, men det er ikke noe sånn fysisk, nei. Det er det ikke. Du kan få forskjellige outfits, men jeg fant bare ett. For det er veldig mye sånne collectibles som er ganske godt gjemt i spillet her, men jeg kjørte bare gjennom, jeg bare for å gå gjennom, jeg hadde lyst til det. Og det var helt greit. Jeg hadde ikke noe behov for å liksom løpe rundt og collecte ting. Ja. Vanligvis så liker jeg liksom å clear alt, men her var det sånn, nei, jeg har ikke lyst til det. Så... Jo, så det handler om at han våkner opp på en strand og suser rundt i en sånn der, nesten som, hva skal du si, litt sånn der field på en måte. Det er veldig idyllisk, og det er liksom solfylt dag på et jorde. Du løper rundt og gjør noen sånne små puzzles og jager noen vildsvin og liksom, hei, ha det gøy. Og så kommer du inn i et tårn og så bare, å faen, det er så svært, ja. Så er det fem andre... like store levels som du akkurat har vært to timer på med, så du går sånn, oh, wow! Ja, en time da, sammen. Og plutselig blir det mye mer story-drevet, og du får characters å forholde deg til. Men det er aldri noe dialog, det er mer sånn der kroppsspråk og litt sånn der grynting på en måte, jeg vet ikke hva som skal forklare det, men litt sånn lyder liksom da. Og så er det noe litt sånne mekaniske ruin-type vesener etter hvert som virkelig er dritkule. Og det høres ut som du beskriver Journey innimellom, altså. Ja, ja, det er veldig likt, altså, sånn der stemningsmessig og på en måte idémessig. Og da ble du snakket om dette her, eller så hadde jeg nok bare... Nei, jeg har bare sånn tenkt sånn, jeg får teste det da. Bare sjekk, jeg så traileren. Og så sitter jeg i en halvtime bare, oh my god, dritbra. Og når jeg spilte i sted, så var det sånn der, det her skal jeg runde, for det her er dritbra. Nice. Da, det, og endinga, den er dritbra. Jeg tenkte sånn, her kommer det til sånn klisjé-ending, men den funket, altså. Sounds good. Det var bra. Du kommer til å grine, Erik. Åh, oh, såpass. Ja. Fuck. Oh my god. Ja, ok, men så har jeg også spilt SteamWorld Heist. Ja, er det oppfølgeren? Ja, på en måte, for du har SteamWorld Dig, og så har du SteamWorld Dig 2. Det her er midt imellom. Det er 1,5. Det er 1,5. SteamWorld Dig 1 og 2, det er jo... hva skal jeg si? Du suser rundt og miner, på en måte. Helt fritt. Her er det turn-based, så du har, du suser rundt på et romskip, som er på en måte hubben din, og så går du ut på et kart, og så kan du velge en ny map da. Og da dokker du inntil et annet romskip, og så scavenger du da romskipet via da turn-based combat. Så du møter da... Digger du egentlig nå? Nei, det er jo ikke en dritt med digging, for det heter ikke SteamWorld Dig, det heter SteamWorld Heist. Oh. Aha, så du heister eller scavenger da, sånne tomme romskip, eller tomme. Det kommer alltid noen sånne fiender da, selvfølgelig. Og så er det mye, du kan endre våpna på karakterene dine, du kan få med deg nye crewmates, så du er liksom en pirat, sånn space pirate liksom. Og så gjelder jo da selvfølgelig å overleve med flest karakterer på hvert mission, og gjøre det liksom kjapt, og opptjene 3 stjerner på hvert mission da. Ja. Som ikke er lett etter hvert. Holy shit, det blir fort vanskelig. Jeg spiller på normal, og bare sånn der,
kanskje en 10 missions inn, og bare sånn, nei, jeg overlever med de fleste, altså, mission 11 bare sånn, åh, fuck, jeg dør! Det ramper opp som punkeren etter hvert. Bra. Ja, så kan du levele karakterene dine og alt mulig, så det morsomt. Så det, jeg kjøpte det på januarsalget, og det var helt greit. Ja, det var vel ikke noe jeg hadde kjøpt sånn ellers, tror jeg. Hvor mye kostet det da? Mye kostet det. 70 kroner kanskje. Jeg husker ikke. Ok, det kostet sikkert rundt 250 kroner du ventet. Tipper det. Vanligvis, kanskje. Ja, noe sånt. Ja. Et annet PS Plus discount-spill som jeg også kjøpte på januarsalget, det var Nio. Det var det, ja. Ja. Ninja Gaiden / Dark Souls. Ja. Det er vanskelig. Not for me, then. Ja, nå hvis du tror Lords of Fallen er vanskelig. Holy shit, det her er vanskelig. Første bossen er bare brennende. Ja. Oh my god, han er helt latterlig. Det som er greit er at du kan dra med deg folk, så jeg bare gjorde det. Fordi det hadde ikke vært sjans at jeg klarte det første plass. Det var helt dustete. Å, fy faen. Du spiller en samurai / ninja Cal i Japan. Eller, egentlig så er det en engelsk mann. Og så drar du til Japan for å vokse noe sånne der krefter, sånn demonkrefter type ting. Storyen er litt sånn der, jeg har ikke fått meg helt. Det var ganske mye rart å sette seg inn i. Og jeg har ikke spilt så lenge, jeg har kanskje spilt en 4-5 timer, kanskje. Og det her er sånn lett som 80 timers spill, altså. Veldig likt Dark Souls i forhold til sånn der, du kan ikke ta mye damage før du dauer. Så har du du må dodge en del, men her er det også sånne stances. Du har low, mid og high stance, som du kan swappe ut liksom on the fly. Så når du slåss, liksom, så kan du slåss i mid stance, altså hvis fienden løfter sverdet, så kan du liksom kjøre low stance og slå den i beina, for eksempel. Så det er sykt veldig, det er veldig taktisk. Så det er et type spill du må sette deg godt inn i før du masterer det i hele tatt. Og det er alt mulig teknikker, og det er jo teknikker til hvert våpen, og det er jo sykt mye våpen. Det er et veldig tidskrevende spill, så jeg har ikke satt meg helt inn i det nå. Jeg tenker jeg skal først bli ferdig med noen andre spill jeg spiller. Men mot Souls, ja, hvordan er det vanskeligere eller lettere? Eller det er to forskjellige typer vanskelighetsgrader, for Souls, ja. Det går ganske sakte. Ja. Det er litt sånn der, du har tyngden på en måte av middelalderen, rustninger og svære sverd som er tunge, så du liksom, du må veie opp hver sving da, på en måte, du tar med sverdet. Og du må liksom passe på liksom å blokke når du kan, og så videre. Her er Ninja Gaiden. Her går du unna. Her er det liksom litt mer button mashy, men samtidig må du liksom passe på å posisjonere deg bedre, på en måte. Du har ikke noe mulighet for å blokke, så vidt jeg husker. Nei, tror jeg ikke. Så det ligner kanskje litt mer på Bloodborne. Det går fortere. Men Bloodborne er fortsatt tregt i forhold til deg. Okay. Ja. Så her går det nå. Og så har du mer sånn, du har jo sånne der supermoves og sånne ting. For du har en sånn der spirit, liksom guardian spirit type ting som du kan liksom aktivere etter hvert. Så når du har fylt opp en sånn der meter, så da banker du løs på folk. Og det er også masse forskjellige type guardian spirits som gjør masse forskjellige. Jeg har en sånn healing spirit, for eksempel. Så når jeg slår, så liksom fyller jeg på livet mine. Men du kan også ha med sånne blokk-spirit og sånne ting. Så det er veldig mye. Men veldig kult å se, er det bra ut. Og her også er det en sånne mode du kan sette på. Resolution mode eller framerate mode. Her er det bare å kjøre framerate, altså, for her teller alle frames. Da. Så jeg kjører 60 frames, og det ser så bra ut. Det er så smooth. Åh, oh, it's so good.
Nei, jeg gleder meg til å komme mer inn i det. Vars. Ja. Ja, det er jo litt av stedet jeg spilte det, men jeg ble jo ferdig med Wolfenstein etter jul. Ubo i toeren? Yes, yes. For jeg kjøpte jo eneren og 1,5 på en måte i januar, så ok, ja. Så jeg jula gjennom 1,5 og toeren på ganske kort tid. Nice. Det er jo så forskjellig, for eneren er jo middelalderen, og 1,5 og toeren er jo space. Yes, det var det. Åh, jeg var. Men det er absolutt verdt å spille, altså. Herregud, det er jo helt crazy bananas. For nesten til jeg angrer på at jeg ikke plukket det på januarsalget, for det var liksom, eller jeg tror det først i desember var på sånn 50%, og så var det 60% eller sånn januarsalget. Men jeg bare, jeg vet det kommer til å ta lang tid før jeg kommer til å gjemme det. Ja, jeg skal jeg liksom, jeg prøver å droppe det der og så plukke og spille, bare fordi jeg vet jeg kommer til å spille en gang, men det kan jo ta år. Men heller vente til du faktisk ikke har noe mer spill å spille, så kan du liksom... Ja, du kan jo låne meg, ikke? Det er ikke noe for det. Ja, det er for monster, tror jeg. Ja. Og når vi er inne på det, hei, se på segwayene mine, så låner jeg Steve på brorsan. Ja, wow! Så jeg har jo spilt det veldig mye. Nei, ok. Jeg har spilt det kanskje 2 timer, eller? Altså, har du spilt det mer enn etter jeg var hos deg, eller? Jeg prøvde en sånn der windsuit challenge, fordi jeg var rett ved siden av. Det skjønte jeg ikke hvordan helst ikke jeg skulle klare, så jeg bare, fuck det. Taper oss, de jævla taper oss. Oi, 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 oi. Så kjørte jeg vel et race, men etter det har jeg ikke gjort noe. Jeg kan ta og sende deg en link til... til kartposisjonen på Wingsuit-greia jeg klarte, så kan du bare prøve å finne åpninga gjennom fjellet. Nei, du kan prøve å klare det først. Nei, for det var den jeg prøvde nå, var sånn der kom nærme 12 stykkene uten å krasje, sånn der environment-greier. Jol! Ja. Det er ganske jævlig. Nei, jeg testet vel... Ikke startet, det er faktisk en av de vanskeligere. Ja, jeg testet vel sånn 30 ganger, så bare, nei, whatever, da ga jeg ikke mer. For at det er så bratt i starten, så bare jevner det seg så fort ut. Ja. Ja, for det meste jeg klarte var 3, jeg bare, ja, det her er bare dritt, tenkte jeg. Det her tar vi og kommer tilbake til. Så jeg har ikke akkurat kommet noe lengre enn det, på en måte. Jo, jeg tok en sånn mountain ride, det tok jeg. Eller sånn der mountain story, eller hva den heter. Det var det var ganske kjørt. Det var chill. Ja, kjørte etter en sånn rider, det var tøft. Ja, ble det sånn du kan ta det i ditt eget tempo, eller ikke noen poengsum eller noen ting her, bare å chill. Altså, det var som er chill. Det var, det var et veldig chill da, chili-pili. Ellers har jeg vel ikke spilt noe? Ja, Heroes of Storm da. Wow, ja, akkurat det jeg skulle si. Shocker! Ja. Ja. Nice. Det var Lunar Event, herregud. Jeg fikk akkurat Lunar Mount. Ah! Yay. Her skal vi ta litt news, da. Ja. News. Jeg har lyst til å ta... Jeg satt veldig lenge etter forrige ukes episode og tenkte på diskusjoner på Asa Origins. Fordi at jeg er jo så biased at det er veldig grusomt. Så jeg satt og tenkte gjennom hvordan jeg spilte gjennom. Ja. Og da har jeg kommet til den konklusjonen om at det er nok sant det du sier om at det kan være kjedelig mellom storyen, fordi at, eller så fort du ikke er i en ny by som er, synes jeg var ganske spennende å bare gå rundt og bli litt kjent og så få litt sånn overblikk. Ja, ja. Men det er jo ofte veldig langt mellom storbyene, og det er ikke så mange storbyer. Så dette er nok det spillet hvor jeg har hørt på mest podcaster ved siden av. Og det er jo sånn, så fort jeg skal fra A til B, eller har fått questen, og det ikke er noe mer snakking, og jeg skal ta over en eller annen enemy base, så satt jeg alltid på podcast, fordi at jeg trengte mer stimuli enn det jeg fikk i spillet. Ja, og er det et bra spill da? Ja, det var det jeg tenkte også når du prekket om det i forrige gang, men da var jeg, det er jo kanskje ikke det beste, eller? Ja, når du sier det på den måten, så jeg er jo, må jo si meg enig egentlig at da er det jo
kjedelig, men det jo også sånn er det jo, eller nå husker jeg ikke hvordan det var når jeg spilte GTA, for det begynner å bli noen år siden, og da hørte jeg ikke på så mange podcaster heller, egentlig. Men med GTA så kan du jo liksom der er det alltid det, det skjer, radio og sånn da. Ja, det er det. Det er alltid noe interaktivt. Det skjer alltid noe. Det er noe som skjer, enten du kjører bilen. Ja. Men på samme måte så synes jeg heller ikke at det er ikke noe overraskende i Assassin's Creed. Nei, men det er jo det at det er såpass stort. Det er det som er liksom det jeg sliter med, at det er så jævlig, og det er så langt mellom. Det er fucking huge. Hvis du går tilbake til Assassin's Creed, for eksempel toeren da, som er veldig tett pakket i italienske byen og sånt, så er det jo, du er jo i byen hele tiden. Du må jo ikke drive og ri rundt på en kamel for å gi 10 minutter for å finne neste sted. Nei. Da er det jo mer som... Jeg husker fortsatt, liksom, jeg følte at spillet ble på en måte litt sånn, det ble på en måte litt nytt hver gang jeg kom til et nytt sted. Sånn som når jeg kom til Alexandria, som var gigantisk, så var det så jævlig gøy. Da følte jeg at, wow! Da tror jeg får den mer følelsen at det er litt mer ting som skjer mer ting, da. Ja. Enn på åpne landskapet, fordi det er jo der det har vært mest. Og så var det egentlig bare noen par sånne morsomme sidegreier med noen nye introduksjoner underveis. Og så var det jo liksom pyramidene som var neste, om jeg husker riktig, liksom sånn wow-moment. Ja. Så det er nok noe i det at at det er et, det blir litt sånn som Red Dead Redemption 2. Så kan jeg også huske det var en gang hvor jeg måtte bare, eller etter landet vårt da, det var, landet vårt var en greie. Men hvor jeg måtte bare slå det av, fordi at jeg var begynte å gå lei liksom av å bare løpe rundt og grinde ut et eller annet. Men sånn er det jo i de fleste spill, at du grinder og grinder helt til du ikke gidder mer, og så legger du det fra deg, og så neste dag så bare, woo, let's fucking go! men jeg ble nesten litt irritert på meg selv, at jeg ikke klarte å være mer objektiv enn jeg var. Nei, derfor sitter jeg og tenker på det litt i etterkant. Nei, jeg vet jo det. Jeg visste jo det når jeg snakket med deg, og det var derfor jeg sa de tingene også, litt for å liksom, skape en diskusjon med deg, for å irritere litt. Vi satt jo etter podcasten og syntes det var dritgøy at vi hadde diskutert så. Mm. Jeg satt og skratt, eller jeg lå i senga og hørte, og jeg holdt på å le meg. Oi. Ja, det verste var at vi satt, var det 20 minutter, eller var det en halvtime? Ja, 20 minutter, tror jeg. Ja, det var lenge, altså. Men... snakker om Assassin's Creed, så er det to nye nyheter. Den ene kom i stad, faktisk. Ok. Den første er at de releaset... begge dette er free. Den første her er Discovery Tour. Og det er egentlig hele spillet... Åh, er det kommet nå, ja? Ja. Og jeg fikk helt sjokk, ja. Du får helt bokstavlig talt en... ikke en rød tråd, men en gullfarget tråd å følge, hvor du skal gå på en sightseeing, basically. Og så er det voiceover og videoer og sånne ting, og det er disse tårene varer fra 5 til 25 minutter, og det er 75 av dem. Dæven. Så de har jo lagt inn så jævlig mye arbeid for å få dette så historisk korrekt som mulig. Nice. Som de ofte gjør. Pluss å legge til Assassin's Creed stuff da, sånn som inne i pyramiden og sånn. Så jeg vet ikke om... det hadde sikkert vært gøy også å sjekke ut pyramidene, og Sphinxen og Alexandria og sånne ting, men jeg vet ikke, 75 tours, det er jævlig mye, altså. Er det trophies å hente? Det tviler jeg på. Eller tenk hvis det er det, ja. Ikke sant? Hvis det er sånn guldtrophy å ta alle... Fordi at du kan faktisk kjøpe kun Discovery Tour for $20, så å si 180 kroner, 200 kroner. Men du får det gratis hvis du har spillet. Ja. Så jeg tror jeg har lyst til å lese om på de største tårene. Da, også, for det virker litt interessant. Type, altså, jeg tror du kan sikkert velge hvilken karakter du vil være vil jeg etterpå, og så bare gå rundt og så altså, lære om Egypt, eller old school Egypt. Så, jeg synes det var en kul måte å liksom vise fram
alt det som du egentlig nesten driter litt i når du spiller underveis, for at du vil bare komme deg videre. Ja, men jeg har alltid likt liksom når du drar inn kjente karakter, eller sånn kjente folk da, men selv om de er veldig fiktivt, sånn. Ja. Men det er alltid litt gøy å se litt sånn historiske figurer og steder, liksom, men... Ancient Egypt, det er jo... Vet ikke, det er jo så lenge siden, jeg vet ikke når det var engang. Det var jo en lang periode også, da, så det er hvilken fare og er det som er i Assassin's Creed Origins. Hvor mange tusen år skal vi tilbake litt, han? Du har jo rundt Jesu, men er det rundt Jesus, om det er sånn 2000 er før? Ja, men det er opp til sånn... Det er ikke 5000 år siden. Egyptian civilization followed prehistoric Egypt and coalesced around 3100 BC. Mm. Så det er 3100 år før Kristus. Mm. Ja. Så det er lenger før Kristus enn vi er nå. Ja, men hele perioden da. Det er ikke det året, det er jo en lang periode hele Egypt. Ja. Nei, nå har jeg googlet Ancient Egypt, som er historietiden som er i Assassin's Creed, og det er en spesifikk periode. Ja. Som er 3100 BC. Ja, men hvor lenge... Jeg googlet da hele Egypt-perioden og den historical-tingen da. Og for det er jo en år før Origins og etter Origins da, på en måte. Eller denne perioden. Før Ancient Egypt så har du Prehistoric Egypt, som er før det. Og så gjennom Ancient Egypt er det mye sånn... Tidlig dynasti, Old Kingdom, Middle Kingdom, New Kingdom. Og så har du neste greie, hovedgreie er Classical Antiquity, som er før The Middle Ages, som det er 33... Hva faen er det rart jeg skrev her, ja? Åja, nei, sorry, 332 BC. Ja, for det er perioden mellom, fra early... I Ancient Egypt er det fra 3150 til år 332. Så det er jo en 3000-årsperiode. Mm-hmm. Jeg vet ikke når innenfor dette her. Poenget mitt i hvert fall er bare at denne historien fra denne tida, for jeg husker jeg så noen små sånne videoer før spillet kom om hvor vanskelig det er å være helt historisk korrekt, fordi at du må nesten... Tolket, de vet jo ikke engang, de aner jo ikke hvilket språk som ble snakket, det var jo ikke peiling. Engelsk. Ja. Så det de bare hadde fokus på var å bruke folk med dialekter fra det området, fra moderne tid da, for at det er de som kan snakke. Men jeg håper at det får folk, eller... Jeg håper det får folk som ikke er kjenner til gaming så godt til å bli litt mer interessert i spillverdenen, at vi kanskje kan få mer dypere spill i fremtiden, siden det blir vist frem. En andre Assassin's Creed-nyheten er at de har i dag, faktisk, ja, i dag, så har de introduset New Game Plus. Men det er ikke... Bare kjapt en ting mellom egyptisk historie. Jeg bare googlet altså Alexandria, som er med i spillet. Den byen ble grunnlagt 331 BC. Ja. Det er det ikke så historisk korrekt, da. Nei, jeg skjønner ikke helt det. Kanskje bare titteren på spillet som... For det var Alexander the Great, liksom. Ja. Og han levde jo... født 356 BC, døde 323 BC. Ja, men Torkel, i denne... hva er det jeg kalte det? Story mode? Nei. Discovery mode? Discovery tour? Ja. Så ja. Når du kommer til Alexandria, så vil du jo snakke om Alexandrias... tid, og så når du kommer til pyramidene som jeg ikke vet når det er fra, så blir det da, det blir liksom ikke fra spillets hendelse, det blir fra historiens perspektiv. Ja, men jeg tenkte om
om Assassin's Creed Origins. Jeg satte, for det har vært noen årstall når hans story er fra, liksom. Ikke som jeg plukket opp. Fordi alle andre spill, Assassin's Creed spill, har jo alltid stått årstall, sånn som Ezio er jo fra det og det året til det og det året. Det er veldig sånn spesifikt. Ja, jeg husker ikke. Ja. Nei. Ah, ja, ja. Men ja, New Game Plus. Ja. Det er jo samme type greier som i de fleste spill, med du beholder tingene du har, og leveler og perks og crafting ting og sånne ting. Og her står det da, vanskelighetsgraden går bare et tak opp, basically. Så hvis du har spilt på easy, så går du til normal, og har du spilt på normal, så går du til hard. Og så scaler jo alt da. Så hvis jeg ikke hadde hatt 1000 andre spillere å spille, så hadde jo det vært magisk. Ok, nå googler jeg litt mer her med Assassin's Creed. Ja. Så det er satt i 49-47 BC. Aha, jeg skal akkurat si det. Så det er veldig nærme Kristus, faktisk. Ja. Uh-huh. Hvis du har den tidsveiningen da. Oi! Altså. Hele verden går etter, men. Vi teller jo selvfølgelig etter solen min når solen ble født. Hvordan funker det kinesiske året? De er i... Hva faen er det nå? For de hadde nyttårsaften nå i over i går eller noe? Ja, det er ikke så lenge igjen. Nei, det er ikke så lenge siden, nei. Lunar New Year nå. Er det Year of the... Ja. Hva er det Year of nå? Year of the Dog, tror jeg. For de er i 2000 og et eller annet, mens jødene er jo i... Vet du, fanker. Det er mye lenger frem i tid. Det kule i fjor var at det var Year of the Rooster, som var jo fantastisk for Rooster Teeth. Nå er det Year of the Dog. Ja, det var det, ja. Year of the Dog. Hvordan har jeg fått med meg det, jeg tror? Så det er på Rooster Teeth, da. Nei. Nei, skal jeg ta en ny nyhet? Ja. Jeg har et par, ja, men jeg kjøper. Det er ikke bekreftet noe sted enda, men det er multiple sources familiar with the project, som sier at Activision nå jobber med Spyro-trilogien remaster. Ja. Som mest sannsynlig blir announced i mars, og blir releaset i tredje kvartal, står det her. Så, fuck yeah. Jeg vet ikke om dere har noe forhold til Spyro. Nei. Hva sa du? Spyro. Spyro? Ja, ja, ja. For ansatte, det så jeg jo. Ja, jeg har spilt dem to først, tror jeg. Hvordan har det skjedd? Jeg er litt husket, det kom jo et spill som vi spilte på Xboxen, originale Xboxen, tror jeg. Jeg vet ikke om det hører til trilogien, eller om det var en sånn attpåklatt. Jeg er litt usikker på, men jeg kan hvertfall huske 1 og 2, om jeg husker riktig. Okay. Som jeg spilte på PlayStation. Ja, jeg er litt usikker på den tredje. Men i hvert fall, folk har jo hele tiden Crash Remaster ble annonset, så har jo folk bare Spyro. Og Activision sa jo basically bare fortsett å mas, så kanskje. Og så er jo daglig tweets og Reddit-post bare for å svare på den meldingen om å mas. Og de bare maser, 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 og nå har den kommet. Muligens. Nice. Jeg forstår spørre, det er vel en PlayStation eksklusiv, så du kan vel ikke ha spilt det på Xbox? Jo, jo. Men det er et nyrett. Det er et nyrett. Det er jo samme som Crash Bandicoot hadde da vi gikk fra Naughty Dog til Activision. Ok. Sikkert. Ja. Følger Spyro var... Hvem var det, ja? Vi skal se, de hadde... Han Spyro, det er en helt sånn egen greie med multi-platform and handhelds. Ja, det var Activision, ja. A Hero's Tale kom til Xbox. Skylanders, ja. Shadow Legacy. Faen, det er mye Spyro-greier.
Bare for å skyte inn mens vi trekker om Spiral, men jødiske kalenderen på 5776, det er året nå. Det er jo. In the future! Er det noe ja, ikke-troende kalender? Jeg leste en der innfødteskrik, der har du liksom svartmetallfolka, det regner liksom fra 90-tallet og utover. Selvfølgelig, det er da metallen oppstod. Og så har du også noe sånt der... Når kineserne skriver kontrakter... Ja. Hvis det er kontrakter internasjonalt, så regner jeg jo med at du, ja, du følger det med flesteparten gjør, men når du gjør det kun i Kina? Jeg aner ikke. Jeg fant ikke den kinesiske kalenderen. Jeg skjønte ikke hvordan det funket. Ja, det er jo Year of the Dog, så jeg vet ikke hva det betyr, ja. Ja, nei, ingen aning. Hvilket år det er, eller om de kanskje ikke opererer med år, men med dyr. Ja, det er for hvert år så er det et nytt dyr. Jeg er født i hestens år, for eksempel. Ah, ja. Ja. Ah. Hva var vi da? Det er bare å sjekke. Liksom. Ah, hvis det hadde vært løve. Snipe lion. Fett. Skal vi se. Det er monkey, ser det ut som. Typisk. Ja, typisk. Typisk. Monkey boys! You're monkey boy. You're monkey boys! Oh my god. Shut up, fuck snack! Har du noen andre nyheter, eller, Henrik? Ja. På det nyhetssegmentet her er nok grusomt å høre på for mange, tror jeg. Sorry. Okay, jeg bare så en overskrift her på gaming, at PS Plus mars-line-upen kommer til å bli en av de beste siden av starten av PS Plus. Det er jo. I følge en spansk person. Ja, en spansk person. Men det er sånn der, spennende. Ok. Og da, The Order, og hva annet er det som... Han har ikke sagt hvilket spill. Nei, det er bare sånn at jeg... Oh my fucking god! Ja, ingen aning. Deus Ex, Mankind Divided, kanskje. Så det er den mest subjektive... Ja. Men er han kjent for å predikte riktig, liksom? Er det det som er greia? Jeg vet ikke hvem det er engang, jeg bare så på overskriften på... Det eneste som var en Spanish PlayStation employee. Ja. Jeg tror jeg har lest satt for. Inspired then. PlayStation Spain team member, ja. Boy, boy, in his vlog, bla bla bla. Vlogger om det, for faen. Ja. Så det var bare... Will Smith vlogger jo nå. Men er han Jaden Smith? Hæ? Nei, tror ikke det gitt. Ja, men vet du hva? Jeg har ikke sett videoen, men jeg har hørt at han har lagd en parodi av sin egen sønn musikkvideo. Wow. Wow. Som skal være jævlig bra. Jeg hørte faktisk Jaden Smith på radioen i dag. Oh my god! Nyhet nummer to, eller nyhet og nyhet. Det er bare mer sånn der, husk å laste ned snart. Siste Life is Strange-episoden kommer 6. mars. Da kan jeg kanskje... For nå, jeg driver jo med Wolf og Magnus. Så da kan jeg kanskje ta... det er litt vanskelig å gå til Life is Strange etter det, da. Ja, det er så to forskjellige typer greier. Altså. Neste jeg har hatt på lista er Uncharted The Lost Legacy. Ja. Så da blæste jeg om det før Life is Strange, da. Eller Before the Storm. Eller hva faen er det for noe? Nei, det heter Life is Strange Before the Storm. Ja, det er det, ja. Ok. Ja. Eller som den siste episoden heter, Life is Strange Before the Storm Farewell. Men det er jo bonusepisoden, som jeg har bare ventet på i 3 måneder nå. Nice. Fy faen, jeg gleder meg til. God damn. Det er jo de to originale voice actorene, det er det som er så kult. Hannah Tell og Ashley Burch. Ja, for de har ikke de første 3 episoderne, var det han? Eller hvertfall hun og Chloe? Ja, for det er jo Max er jo ikke med i Before the Storm. Så Hannah Tell er ikke med i hele tatt, men Ashley Burch får en sånn der voice actor strike, vet du. Så de hyrer jo inn Rihanna et eller annet, som jeg ikke husker hva heter, men... Men hun er ganske lik, faktisk, hun og Ashley Burch, så det funker. Ja. Det var liksom, alle var sånne skeptiske før første episoden slapp, og så spilte de igjen og bare, ja, ok, det går. Nice. Ja, så hun har blitt veldig appreciated i ettertid. More news? Nei. Togge?
Nei, la oss sjekke games på Reddit. Trenger kanskje ikke flere. Nei. Skal vi ta vår kjære fredagskveld da? Ja. Det var jo årets første whisky-smaking. For i fjor så var det vel to som jeg var med på i hvert fall. Ja, det tror jeg. Ja, det var vel det. Så det ble egentlig en veldig, eller i hvert fall starten veldig lik kveld som sist. Med masse god whisky, og så er det alltid sånn, når alle smaker på den første whiskyen, så er det veldig, veldig stille. Så det er faktisk litt sånn, vet liksom ikke helt hva jeg skal si, alt er litt sånn awkward. Og så kom på andre whiskyen, så begynner man å varme seg opp litt, og så tredje så bare, yeah boy, let's go! Nå kjører vi. Så lett å beskrive brått. Hvor mange mye smaker og lukter? Ja, fy faen, det er så gøy, altså. Så, for at det, noen smaker liksom whisky som er litt sånn hint, eller du kan, eller i hvert fall jeg kan kjenne meg litt igjen fra andre ting jeg har drukket før, og så brått så får du en som bare, holy fuck, what the fuck is this? For jeg har aldri hatt noe sånn i munnen før, hvis jeg har lov å si. Sånn som den... Bunlain, eller hva faen han heter for noe. Ja, Bunhavien. Nei, Balvenie. Ja, Balvenie, ja. Som var seriøst fløte. Ja, ja. Den var så god. Ja, den var helt utrolig. Som jeg ikke får kjøpt akkurat den, da. Nei, det er for den, den lages ikke lenger. Yes. Så, men nå sjekker jeg ut den 12-årsversjonen av den. Ja. Det er verdt det, fordi at hvis den er lignende, så er det en sånn perfekt whisky som egentlig et glass er mer enn nok. Du kan sitte en hel kveld og bare kose deg med det ene glasset. Men neste gang så har jeg lyst til å varme opp med en whisky før whiskysmakingen. Ja. For å være litt mer klar, fordi at den første, jeg vet ikke, jeg føler liksom ikke at jeg er klar for å ta den imot. Nei. Skjønner. Det ble litt for mye på en gang, på en måte. Bare ta noe sånn her... Ja, det er ikke liksom... bare så godt med whisky, at jeg klarer ikke å fokusere på noe annet enn at det er godt. Ja, ja. Man tar en sånn her halvgod, eller ikke halvgod, men jeg mener sånn her litt sånn... Trenger ikke være noe dyrt nå før du drar på noe. Det må ikke være en røyklagt igjen, i hvert fall. Nei, sant. Startet der, ja. Ja, kjører på en lakrog. Ja, da er det ruined. Ellers så var det jo den siste whiskyen som var... For å si det sånn... Hvis jeg hadde sett den etiketten på poli, så hadde jeg bare ledd. Det ser jo helt grusomt ut. Big beat. Det er liksom no class at all. Ja. Og så når du liksom leser at det er en blanding av single malt, så er det bare sånn, hva er det du driver med? Ja. Og så smaker den så bare, holy fuck, det er, det var liksom amruten som... på en måte brer seg en sånn lag med tåke over tunga, det er liksom helt weird, altså. Ja, ja. Blir varmt. Jep. Men ja, du var ikke helt i formen, Nick. Nei, jeg har vært dårlig hele uka. Så det ble to stykker, altså. Har blitt noe bedre enn nå, eller? Ja, nå er jeg nesten optimal igjen. 98%. Var det verdt det? Hva da? Middagen i England. Ja, det var det, absolutt. Jesus Christ, selv om det er dårlig en uke, eller? Ja, fuck det, jeg gitt det. Men det, det var absolutt verdt det, det var kjempegodt. Du får jo nesten ikke bedre mat i hjembyen her, så... Da er det godt hvis, du, ja, ja, ja. Hvis det er verdt å ligge en uke med rabba mage etterpå. Nei, men jeg har ikke ligget en uke, jeg hadde en dag hjemme fra jobben, ellers så har jeg soldiered on. Nice. Nei, jeg gir meg ikke. Yes, da. Med explosive bathroom breaks. Nei, det har ikke vært så ille. Det har bare vært sånn mageknip. Det er det som har vært dritt. Jeg skjønner ikke å få gjort noe med, eller? Hæ? Jeg skjønner liksom ikke å få gjort noe med, eller? Nei, det er ikke det. Det bare går over etter hvert. Så det er bare å ta tid til hjelp. Ja, hva var favorittvisken da? Torkel? Hva heter den da? Hvis jeg tar nummer da. Ja, ja, nummer tre. Tre, hva var det, ja?
Det var den fløten. Ja, det var den, ja. Ja, det var den, ja. Det var den, ja, det var den, ja. Ja, det var favoriten min også. Og så var det den siste som var mest overraskende. Ja. Nei, da var jeg så mett, så den tok jeg ikke så mye av. Ja, det var en genial idé også, å spise en hel pizza før siste smakingen, tydeligvis. Ja, jeg var så mett, ja. Jeg kjente jeg begynte å bli ordentlig børst, ja. Den siste whiskyen, den, eller de to siste, tok litt tid å få ned hele. Mm. Jeg vet ikke, jeg følte at den nummer tre var så mettende. Den var så søt. Mm. Den er det. Der han fløte. Yep. Ja, ellers så dro vi jo på verdens beste utested, jeg tror ikke. Altså, det er bra der når det er kjent folk der. Det er, det er noe av det verste jeg har vært på. Det var også en av de beste ølene jeg drikker, selv om det var helt standard øl. Men det var bare at ja, det var så utrolig var godt med øl etter alle de whiskyene. En pils som heldig. Ja, fy faen, det var godt, altså. Oi, oi, oi. Rotta er greit i jula. Da er det, ja, mye folk. Da er det mye folk der. Da har du fulgt, da. Jeg har ikke sagt navnet, det sier jo alt. Jeg vet. Men ellers er det jeg, da. Oi, oi, oi. Og så lagde du en... hvilket ord lette jeg til? Formidabel frokost. Hey, thank you. Det var upgrade fra... fra forrige gang, hvor det ikke var noe egg. For egg er liksom... Ja, jeg tenkte jeg, jeg måtte kjøpe inn det til dere to kan. Å, oh, legendary. Bruker du ikke egg når du baker, da? Ja, men jeg baker ikke så mye, da. Ja, men sist jeg var hos deg, så hadde du liksom laget vafler for et par dager siden, og nå hadde du bare kommet muffins. Ja, ja, men det, de muffinsene har jeg fryst ned, og tok jeg opp her om dagen, så det var veldig spennende. Du aner ikke hvor bortsett du er, Torke. Jeg bare minner på det innimellom. Helt jævlig. Det er for meg hver uke. Helt ufortjent. Syke, altså. Nei, skjønner ingenting. Ja. Whiskykveld. Whiskysmaking. Mm. Mer spennende som har skjedd. Nei. Altså på lørdagen, da så vi film hos deg, Henrik. Ja. Søndagen, da var det Oslo-tur, da. Ja. Hva skjedde søndag i går? Hæ? Det var en bursdag i går, jo. Ja, Oslo-tur, sier jeg. Oslo-tur, ja. Oslo-tur, det er der jeg bor, liksom. Det er der jeg bor. Hei, ja. Jeg er oppe Oslo-tur. Ja, Torkel ble enda eldre i går. Ja. Old man. Old man, gamle før. Er det ikke derlig å tenke på, Torkel, at uansett hvor gamle vi føler oss, så kan vi bare tenke på Henrik? Henrik er gammel. Så morsomt. Enda eldre. Ja, jeg er gammel, jeg. Hva er det helt der dere spiste igjen i går? Eldhuset. Eldhuset, ja. Åh. Ja. Du hadde vært der før, hadde du ikke? Yes. Ja, ja, bra. En gang, en av de første gangene jeg var inne i Oslo som voksen. Ja. Ja, det var jævlig bra der. Fucking legendary. Det var bra, men jeg vil nok si at Wind and South er bedre. Jeg føler det er mer stemning på Wind and South. Ja, men du... Ikke, det, er, det er ikke noe, ikke noe negativt. Det er bare sånn jeg likte meg bedre der, faktisk. Om du spiste pulled pork nachos, så har ikke jeg spist det. Ja. Ja, ja, på Wind and South så spiste jo jævla sweet potato fries, eller loaded sweet potato fries, men heller ikke. Altså, høres ikke superspennende ut. Det var amazing. Det er en loadende greie da, som gjør alt. Det er, spiser... det er egentlig en side dish. Ja, ja. Ja, som er heavy as fuck. Ja, men det er fordi du har med det der loaded, at du blir en main. Ja. Hvis du har bare sweet potato fries, det er en side, men loaded, da har du med kjøttet. Ja, men jeg tror fortsatt det er en side dish. Det står ikke oppført engang. Ja, men menyen på Wind and South, det endrer seg støtt og stadig avhengig av hva de får tak i. Mm. Jeg satt og leste litt om, jeg var så fascinert av, jeg hadde lyst til å se hvordan kan jeg få tak i brisket. Og da fant jeg ut at det er en sånn svær kjøttimportør i Oslo som selger kjøtt i de fleste, sånn som Wind and South og Eldhuset. For brisket er jo det vi i Norden lager kjøtt av, ja. Mm. Så å få tak i brisket er tydeligvis supervanskelig og relativt dyrt. Ah, ok.
Så When I'm South ender ofte, det ikke så... Det ikke alltid de har alt kjøttet heller. Nei. Men det var gøtt på eldre siden. Det var det. Det var gøtt. Gøtt og gøtt. Takk, Peter. Gøtt. Yes. Jeg føler liksom Way Down South, det er sånn, sånn, jeg tror det er i New York. At det er trangt og masse folk og... Mm, samme sett, ja. Men jeg har ikke peiling, jeg har aldri vært i New York. Det var en tur litt hardt. Fikk et par bursdagsgaver da. Gibbor? Så bare vidt fikk jeg sjokolade og en whiskyflaske. Yes. Hvilken whisky? Glenfiddich. Mm, 12? Det står ikke noe år på den. Det er sånn her tax-free-vare. Så single malt. Ja. Det er god, da. Select cask, ja. Yes. De fleste har så... en sånn select-whisky, eller om han heter noe annet. Ja, select heter han. Ja, La Fargo også en av den. Hva greier med det egentlig? Er det bare sånn... Det er vel mye rester og blanding av relativt tomme tønner, vil jeg gjette på. Ja. Det er sånn, når det ikke har noe årstall, så betyr det at det er det blandet. Ja, det er sånn diverse. Ja, ja. Det har jeg også tenkt det. Yes. Min, en av mine favorittfisker er det jo ikke årsmerka, som er kortekasken til og flog. Ja. Ja, er vi ferdig med alt annet spennende som har skjedd, ja? Ja, hvis det ikke har skjedd noe spennende hos deg da. Nei, det var jo viskesmakingen da, og så mokka snø. Ikke så mye. Hello, sailor. Yes. Ja. Hjemmeleksene våre. Ja. Det var jo en uke her ingen stemte, så nå var det en uke med at jeg ikke gadde å sette opp. Eller glemte. Eller glemte. Så da har vi tatt det vanskelige valget å velge helt selv. Helt selv. Så film, så hadde du lyst til å se Primer. Yes. Erik. Og så spill, så blir det Torquell. Eller Torquell. En gang til eller... Torquell. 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 Torquell, ja. Yes, boy. Så det er jeg veldig spent på hva det er for noe. Det tror jeg er Co-op. Er det? Jeg trodde det var noe sånn der 2D... Ja, det er det. Ja, det er 2D. Ok. For jeg prøvde å holde meg unna det spillet lenge, og så brått så startet jeg å se en eller annen Achievement Hunter-video, eller en sånn best-off en eller annen måned for å ha i bakgrunnen. Ja. Og så var det Michael Gavin som drev å klikke i vinkel, ikke sant? Og så tittet jeg bort og så bare, wow, what the fuck er dette for et spill? Og så bare, åh, det er Torquell, ja, fuck. Så en type 2D-plattformer crazy et eller annet. Og så spilte jo dem sammen da. Ja, ok, ja, da må vi kanskje prøve på det da. Så kanskje. Hvis det er det, så hadde det vært kult å se om vi får til det. Ja, vi kan prøve det på neste søndag nå da. Nice. Det er vanligvis pleier å spille. Ja, da kan vi kanskje wrap opp da, eller? Ja, da er vi runde av der da. Takk for at du ble med, Henrik. Ingen problem. Det er det, vi burde kanskje ha gjester litt oftere enn vi har, jeg vet ikke. Ja, bare kjøre på det. En gang i hver ny måned, ikke den gang. Ja, Fortnite. Ja, det er jo bare to uker. Ja, Fortnite. Eller er det 10 dager? Det er 2 uker. Det er 2 uker, ja. Yes, skal vi takke for oss da? Takk for meg. Takk for meg. Takk for meg. Takk for nå. Takk for alt. Takk for alt. Takk for alt. Takk for alt. Skrøp!